Til daglig lærer jeg beredskapsledere og innsatspersonell å håndtere krisesituasjoner og redde liv. Nå jeg her for å snakke om hvordan man kan gjenvinne kontrollen I en kaotisk hverdag. Mitt navn Kai Trulsen, og dette Jakten på kunsten å gi mer faen. Jeg har faktisk det som du snakket om I går, eller ikke snakket om, men det som du hadde på den her Instagram-innlegget. Det noe jeg har lyst til å gripe fatt I. Og jeg vet hva dere tenker selv om dere har et eller annet som dere brenner litt for. Du har jo også snakket om noe som jeg tror jævlig greit, sånn erfaringsoverføring, ikke bare for din egen del, tror jeg, men for oss andre som sikkert har vært borte noe lignende, så går på en liten sånn her, vet du faen, jeg kaller det smelle, hva faen du vil kalle det for noe, men... Ja, så har jeg jo han noe så gjerne tett opp da. Ja. Seriøst, jeg har kommet opp, altså jeg fikk et lite problem, eller ikke lite, men som kunne diskutert kanskje. Ja, kult. Men jeg vil ikke se hva det Nei, nei. Sånn, on the kick. Ja. Nei, men egentlig så tror vi bare, vi sier ikke at vi har startet, for det har vi faktisk gjort. Men om vi skal ta litt sånn formelt, så jo egentlig det her greien her, altså, nå har jeg... fått meg en mixepult, og jeg har fått meg liksom utstyr til å ta opp, og alt det grann her, og filming og sånt da. Dette her blir jo en sånn liten sånn her det blir jo egentlig sånn mileperler. Og noe som jeg har, jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg har planlagt det, men jeg tror det har blitt sånn. Ja. Og det tror jeg kanskje henger litt sammen med det som du snakker om, at dette her med, altså hva skal du gjøre for å oppnå de tingene som du har lyst til å gjøre? Nemlig at man at det tar liksom steg for steg. Tenker nå jeg da. Så jeg vil snakke litt om det også, men at det her en milepæl, det jeg ikke I tvil om. Men det tror jeg ikke skjønte egentlig for et par dager siden. Nei. Da skjønner jeg, faen altså, jeg har faen med å få det til. Uten egentlig. Jo, men det det som liksom hemmeligheten til det, tror jeg. Fordi at hvis man går hele tiden og snakker om det, eller fokuserer på det målet, at nå må jeg oppnå sånt, og nå bør jeg, altså ser vi på kalenderen, og så tenker jeg at nå bør jeg ha oppnå det, så jeg tror det ganske lett å hamne på den her, og det her steiket, og ser jeg en ting jeg har glemt her. Ja. Den tar opp, og heldigvis. Jeg har som backup da. Dette her har all lyd inn på, og så har jeg den som backup. Ja. Så jeg startet den, men ikke den. Ja. Ja. Så det er godt å kjøre det. Ja. Jeg skal love deg det. Jeg har faen meg suttet så mye på YouTube at nå må jeg faen meg begynne å få betalt for litt av denne timen. Ja. Nei, men jeg synes det at vatten eller ikke vatten, jeg tror det her utbringer en skål. Det faktisk en milepæl. Det var jæklig happy. Skål, jeg vet ikke at dette blir show. Jeg synes jo når du snakker om det med milepæl og de mål også, så merker jo jeg selv at det blir hvis jeg har masse på agendaen så jeg snakket også med et søskemann I går, hun var I akkurat samme situasjon der du har litt for mye å gjøre på så derfor gjør du ingenting. Så, ja, du blir overveldet. Ja, du blir overveldet, og så blir du på en måte... jeg skulle ha tatt en liste, og så skulle jeg ha et vast bade, og så skulle jeg ha lagt de sammen med de klene, og så skulle jeg skifte på senga. Og så skulle jeg tatt en telefon der, og så skulle jeg... Og så til slutt så sitter du I sofaen og tenker på alt det du skulle ha gjort, på grunn av du orker ikke å begynne en gang. Og jeg tror ikke jeg den eneste altså, I denne verden her som blir overveldet når vi får for mye å gjøre, og da er det viktig det som du snakker om nå. Ja, faktisk. Ja. Hvis du hele tiden har det jævla de målene ikke sant, som man skal oppnå, at man har så fokus på det, så tror jeg det faen meg jævlig lett at man tenker at ok, det dette som målet mitt, og dit må jeg, det skal jeg, men nå jeg her, så tenker jeg, faen, det jævlig langt å gå, og så får den kanskje ned. Det var utrolig interessant du sa, for jeg sa det akkurat til samboeren, men vi hadde akkurat samme diskusjon nettopp, for det hopet seg opp med altså kontorarbeid for meg da, og det ble mer og mer, så kom påsken, så fikk jeg ikke tid til å begynne på det.
Og så til slutt ble det så mye, så jeg visste ikke hvor jeg skulle begynne. Nei. Det var helt merkelig. Så det er akkurat det. Det er litt sånn som du snakker om denne med postkasseskrekken sikkert også, at det bygger seg opp, og så begynner du, altså hvor skal du, altså, men da måtte jeg bare rett og slett sette meg ned og sa til henne at jeg, i dag må jeg bare begynne en plass, og så bruke dagen. Mm. Og prøve å nullstille, og det hjelper jo da. Men, men det blir det samme, det hoper seg opp mer og mer, og så topper det seg til slutt. Er det det som er årsaken til at folk gir opp? Ja. Altså når du snakker med, om vi snakker om rus, eller om vi snakker om altså selvmord, eller om vi snakker om, altså er det som gjør at du kommer i en posisjon der det er så overveldende at du gidder ikke å begynne en gang, så derfor bare fortsetter du med de dårlige vannene? Ja, det tror jeg. Jeg tror at man ser at det er jævlig lang vei å gå. Mm. Det tror jeg. Og så, jeg vet ikke om du snakket om det i den, jeg husker ikke alt du skrev der, men det at man, jeg snakker i hvert fall om det, det at man må like det man holder på med. Hvis man tenker at dette her var jævlig kult, og dette får jeg, altså det folk får kredd for det. Folk som gjør dette her er kule folk. Det har jeg også lyst til å gjøre. Mm. Og så begynner man og tenker man, ja, nå skal jeg faen meg sette i gang. Ja. Og så har ikke du denne her indre motivasjonen, eller passion som jeg snakker om, til å faktisk gjøre det. Litt hver eneste dag i stedet for å ta de her jævla de skippertakene som gjør at man kanskje føler at faen, dette blir for mye når man har et annet liv, at du har en annen jobb, og man har hus og hjem og alle disse tingene her. Det tror jeg at... Og bakgrunnen for at jeg skrev det jeg skrev da, på en måte, i forhold til det, at du for jeg får så mange som har lyst til å begynne med foredrag, og rett og slett leve av foredrag. Og da er... Og så kommer det med forslag, ja, det høres bra ut å gjøre, og det foredraget der, kanskje jeg skulle gjort den. Altså, men du kan ikke bare finne på et eller annet. Du er nødt til å brenne på det. Nei, det er akkurat det. Ja, og det er kanskje det som er fordelen min når det gjelder kroppsspråk, da, for det er jo en del andre som gjør det, men jeg, som jeg sier, jeg har jobbet 14 år i politiet, jeg kan se at dette fungerer ute i gatene, for eksempel. Men hvis jeg hadde vært i en helt annen posisjon og bare begynt å snakke om kroppsspråk og ikke hatt troverdigheten bak, så hadde det blitt noe helt annet. Og det er det jeg ser nå, at folk bare finner på ting, og så skal det, men du når du ordet og står på scenen, så har ikke du den der lidenskapen. Mm. Så den ektheten, den kommer heller ikke fram. Hvis du virkelig brenner for noe, da ser folk at dette her kan en, og dette vil, eller altså brenner for det en snakker om. Ja. Så jeg tror det er utrolig viktig å rett og slett ha et tema der som en brenner for. Og jeg, senest i går så var jeg på melding med en person, veldig dyktig kar som har begynt med foredrag, men han brenner for det. Og han sier at det er kanskje ikke det som selger best i foredragsverden, sier han, men det er dette jeg vil snakke om. Det er så riktig. Men jeg tror at han er så dyktig at det vil allikevel bli suksess, tror jeg da. Så det er noe med det. Ja. Men det er jo litt sånn når du sier, når du får de spørsmålene, for det er jo folk som henvender seg til meg i forhold til det med hold og foredrag, så spør de liksom, ja, hvordan begynner du? Så sier jeg begynte i 2002. Jeg begynte i 2002, og jeg har gjort mye rart etter det. Men det tok ikke. Nei, det kommer på neste podcast. Og det var ikke før i 2014 det begynte, altså da er det 12 år senere. Og nå sitter jeg 16 år senere, nei 17 faktisk, år senere. Og nå har det liksom kommet et hakk til, men det nytter ikke bare å tenke at dette skal jeg... Det blir litt sånn der isfjell-modellen, ikke sant? Folk ser toppen av isfjellet, sant? Folk ser liksom deg på scenen nå, de ser deg på scenen nå, og så tenker de at liksom, ja fy faen, dette har gått kjapt, sant? Ikke så lenge siden jeg hørte om deg første gangen. Nei, de ser jo faen ikke alt arbeid som ligger bak der, som er mestparten. Det er akkurat det, og alle feilene som blitt gjort, og alt det kjipa liksom som ligger bak da. Og økonomisk har brukt mye penger. Altså det har kostet mye for familien min nå, og
så det är ja, det är blod, svett och tårar. Ja, ja. Jo, men det är mycket sånt som ligger bak. Ja. Jo, men husker du, alltså, det var ju det jag kontaktade först. Mm. Det var det var där det startade. Ja. För jag tror jag sendte melding till dig. Ja, jag fick en melding för dig. Och det är en del års i det nu. Nej, det är fan inte så länge sedan egentligen. Nej, vet du vad, jag satt och tänkte på det. Jag tror jag var i en del år sedan, alltid relativt. Men jag vill säga att det är 3-4 år sedan kanske. Fyra år sedan. Men allikevel, det är ju också. Hvis noen hadde sagt til meg at ja, om 4 år så kanskje du liksom, da er du kommet sånn og sånn, så jeg tenkte, nei, fuck it, altså, skal det være det på den måten? Ja. Jo, men hvis du ikke har noe du brenner for, så blir det sånn, sant? Da tenker du, nei, faen, da driter vi det. Men så det var starten, og så, vet du hva? Nå kom jeg på hvor jeg fikk navnet ditt ifra. Eller, jeg visste jo hvem du var, men han, Tor Magnar, det var liksom Tor Magnar Thorsen, sant? Ja, ja. Han sa til meg, fordi at jo, sånn var det. Jeg satt og snakket med han, og da kjente jeg på det, faen, en jævlig frustrasjon, ikke sant? Men, hva skal jeg gjøre? Altså, hvem skal jeg snakke med? Altså, folk har ikke peiling på hva jeg prøver å gjøre, sant? Så sier han at, da snakker man videre. Han har vært igjennom altså, mye av den samme liksom, veien som du er ferdig med, og så begynner jeg å tråkke på noe. Så tänkte jag, nej fan, jag kan ju inte ringa till han Vidar. Alltså han är ju liksom, han är ju där, han är ju superstjärna, sant? Och så sitter jo men alltså, det var så jag tänkte, sant? Jag kunde inte kontakta, alltså du hade, det var också en milepäl, jag kontaktade dig. Så tänkte jag, okej. Men så kommer någon nu, så må jag fan bara trött heller. Jag får ju lov att komma med lite. Ja. Det är lite rart när det gäller Vidar, för det är ju han som är den stora av oss här. Ja, det är lite stiligt. För jag husker jag såg dig på båten med Mjölå, Arsvågen och Mortavik för att jag skulle ner och hålla föredrag i Stavanger, och det skulle säkert du och ett eller annat. Så såg jag dig på båten och tänkte, fan gott, det är ju han Vidar det. Vet du vad, han ska ju få med mig på ett sånt arrangemang som jag ska laga på Barnekraftföreningen. Och så satt jag liksom och skulle skriva mail, för jag skrev mail till dig först då liksom, fan, hur ska du hänvända dig till en sån person? Ja, jag har inte sagt. Jo men det är, jag tror att det är inte bara med sig har det sån på en måte. Jag tror alla kommer där att okej, hur ja. Hva skal du skrive på den første daten eller, altså, altså, eller jobb med en jobb som du kanskje skal få, sant? Ja det. Jeg husker jo den ferdige turen. Jeg så bare en sånn gal mann som satt og stirret på. Jeg tenkte, hva i all verden? En gammel satt med ryggen i veggen. Shit, jeg må bare komme meg ned i bilen igjen. Tror på solbrillen. Det var fantastisk. Nei, men ikke det kul det egentligen då. För du har ju också bynt en ja, ja, plats. Ja, men det är samma så för mig och för Ego, men det är ju det du gör, jag måste ju bara ta kontakt med folk som är inne i samma bransch, för de flesta är ju hyggliga och grejer och har lust att hjälpa stort sett då. Men självklart är det enkelt, så är lite rädd för konkurrens och den typen ting, och det märker ju. Men jag syns ju jättebra. Och så ändå upp som med idag. Jo, men med alla får ju utbyte av detta. Klart, så det är ju jättevärdigt för min del i alla fall. Ja, visst är det. Men det var det ju en sån vad det heter, där som du köper materialer, trelastbutik. Där de fick ju bilbyen Forus. Sant? Der alle bilforhandlerne begynte å bygge på siden av hverandre. På grunn av da de var jo egentlig konkurrenter. Men hvis de fikk lokke alle som kunne kjøpe bil ut der, så ville allikevel salget hos de som var i denne gjengen. Ja. Det ville gå opp. Ja. Og det samme gjorde de med trelast. Sant? Det er at, ok, hvis du skal ha trelast, så er det faktisk der du må. Da begynte de også se på det. Og det er jo egentligen den samma mekaniken som foregår här. Faktiskt. För jag tror att folk som driver med det samma, de kan också samarbeta. Ja. För då vill du få ett mycket starkare namn på en måte. Ja. Och jag tror med bommer lite där. Många bommer där, för var det i Indien jag såg en sån dokumentär. Der om akkurat det. Og der var det mer sånn, ja, der hadde du en idé, så delte du den, og så kunne hvem som helst ta den og bruke den og sånne ting, men så jobbet du,
sant? Men det var liksom ja. Mat det på en måte. Jaha. At ok, da skal vi konkurrenter, sant? Og da skal vi hjelpe ja. Hverandre til å få suksess. Ja, ja, ja. Stå på skuldrene til hverandre. Ja. Men det, for det, det skrev jeg også på Instagram-storyen ja. I går da, ja. Ikke reklam for den, men, nei, nei, nei. Men det, og det synes jeg et godt poeng, for det, det jeg skrev der, det var at, for der ble jeg spurt hva jeg ser på andre konkurrenter i bransjen, men som jeg sier, jeg ser ikke på som konkurrenter, jeg håper alle klarer seg, og jeg håper vi alle kommer, skal få leve av det vi drømmer om da, stemmer. I stedet for å håpe at det går galt med den eller den, jeg tror ikke det er, heller, da får du heller den der en driven, tror jeg. Og de sier jo det at når du kommer på et visst nivå i utviklingen din, sant? Ja, ja. Det siste nivået er jo når du begynner å hjelpe andre opp på samme nivå. Ja, ja, ja. Da du har liksom nådd på en måte veldig høyt. Mm. Og jeg tror det er altså at en ikke skal gå rundt og bekymre seg for unødvendige bekymringer. Mm. Heller bare tenke på ditt eget produkt og gjøre det best mulig. Ja, ja. For, altså, jeg tror det, altså, vi er sikkert enige om det at jeg kan aldri bli en Henning og du kan aldri bli videre og ingen, altså, vi kan ikke bli hverandre og hvis vi prøver på det og det er kanskje det som det også det har det, å være genuin ikke sant og at hvis du prøver å være noe du sånn i bånd ikke er så tror jeg det skinner gjennom og du får ikke den ektheten sant, vel, som jeg tror det er helt enig i ja. Og det er når du står på scenen og prøver å utgi deg fra en annen person eller ta, altså, ja. Kopiere alt sånt til det, så skinner det gjennom det blir ikke det samme og det er utrolig, i mitt miljø da det stjeler fra andre blir veldig sett negativt på, sant? Ja, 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 ja. Men det er veldig opptatt av det jo at det er jo den som lager på en måte materialet, det er jo det som er det ekte. Ja, ja. Og det vises igjen. Mm. Eller så står du der som en kopi. Ja, ja, stemmer, stemmer. Ja. Så, ja. Ja. Ja, det er interessant det greiene der, altså, hvordan denne synergien sånn sett har. Det er litt sånn som du sa. Hvem skulle trodd at for, vet jeg faen, 2 år siden kanskje? Mm. Hva tid var det, altså min første, jeg tror du var først, sant vel? Mm. Og da var det podcast andre eller tredje jeg hadde, tror jeg. Ja, du satt meg inn i et rom her inne. Ja, da satt vi inne på det bittelike stålrommet på 3 kvadrater. Hva faen er jeg for noe? Ja, ja, stemmer det. Ja. Ja, du var jo for faen. Herregud, ja. Jeg så bare Amida. Han satt og reiste. Det var mer enn jeg for faen, altså. Da har vi satt der lenge nok. Og du var jo så diplomatisk, vet du. Ja. Ja, det var jävligt bra. Jag själv förte ju också på det fan. Man börjar bli jävligt klamt i räva, inte sant? Så satt du med alltså det stolen här i dag. Det var ju det. Ja, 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 men det fungerade. Ja, det funkar ju till det. Ja, så gjorde det. Men det var jävligt kul. Och så tänker du spola tiden 2 år fram i tiden och så sätter vi liksom i här. Det är jätte käckt. Ja. Det är det. Men det är ju det som du vidare nämnde lite tidigare att alla de där eller blod, svett og tårer, sant, på en måte, hva du går gjennom. Jeg husker jo når jeg skulle holde et foredrag på Utsira, det var dårlig ved. Og det var liksom sånn, jeg gleder meg, ok, hvor mange kom, sant, og sånne ting. Og da kom det 3 stykk. og de var i komiteen, liksom. Og da skulle jeg være der ute et døgn, på grunn av at du kom jo ikke hjem igjen fra den øynene, sant? Nei. Og det var en, da måtte jeg virkelig tenke gjennom, ok, hva er det egentlig jeg holder på med nå? Ja. Reise til Utsira, og holde foredrag for 3 stykk. Ja. Hva er dette for noe? Men det var jo der ideen kom, om at jeg skulle holde foredrag hjemme hos folk. Ja. For da så jeg at ok, men det funker jo. Ja, ja, ja. Det går jo an. Ja, ja. Hvorfor ikke alle foredrag for 3 stykk som 300? Mm-hmm. Men jeg fikk... Ja, men ja, ja, jeg er helt enig. Og jeg tror jeg vet ikke om jeg har sagt det til dere, men altså, og bare for å ha det sagt, og det tenkte jeg, nå skal jeg faen meg fortelle dem det, at gutta, jeg er ferdig med å starte innhentingen på dere. Bare så jeg klarer over det nå. Innhentinger. Det er dere som er her oppe. Jeg er liksom underdoggen. Jeg er ferdig med å ja. Samle momentum. Pass dere. Ja, ja. Pass dere. Kom med den jævla nordlendingen. Nå kjenner jeg. Nei, men det som jeg tenkte er akkurat det som du sa. At, altså, for jeg har jeg kanskje tenkt det på samme måten som du sa nå, at hvis jeg skal holde foredrag, og jeg skal si at det var en suksess, så må jeg i hvert fall fylle lokalet. Og aller helst må det være mer enn 50 mennesker inni der, for jeg kan si at, yes. For det, jeg husker, når jeg hadde noen av de første foredragene, så spør jeg folk, hvor mange var det som kom? Mm-hmm.
Och så börjar du flacka lite med blicken och så ska du säga att det var plats till 110 där och så säger du kom 30 för det är ju sånt som misslyckas. Så säger jag, nej fan det kommer fan med 30 stycken. Åh ja. Kom över plats det är 6000 sådär. Jo och så tänkte jag fan. Jag måste skifta måte att tänka på. Jag måste faktiskt göra lite sånt som jag ska söka upp platser där det max är plats till 10 stycken i lokalen. Jo men lite sånt för den psykologiska delen för det som ska vara det ska starta. Den tror jag är jävligt viktig alltså. För det första, du blir inte skuffad om det då kommer 3 istället för 5 eller 10, sant? Och så får du mängdeträning och det är så jävligt viktigt. Jag tror att mängdeträningen är kanske alfa och omega. Ja. Och stå fram folk och gör det om igen och om igen och det är, och det är då du ser liksom vad som funkar, vad som funkar inte och så gör du mer och mer och mer och så tänkte jag helt i början med jag bara kommer mig in där och får visa mig fram så börjar ballen att rulla. Ja. Men det är ju inte. Nej, det och det får ju många tillbud speciellt i begynnelsen. Ja, hvis du kommer här och visar dig fram så ja, det är en sån god plats arena för det många direktörer och sånt och så okej, då ställer upp gratis där då. Ja. Och så hör du ingenting inte på sånt och det är inte rätta platsen så det har jag slutat med men jag måste bara jobba mest möjligt och få det mest möjligt så börjar banden rulla lite till lite för dig. Ja. Det är inte det ena arrangemanget som Nej, det är det inte. Men det är också, jag får ju upp massa tankar jag vet du när dere sitter och snackar. Sant för jag är ett sån unikum sån det du bara går, sant? Ja. Men jag tänker på vad tid är du egentligen proff? På en måte, hva tid er du god på det du gjør? Er det når du står og får 10% av 500 mann til å le? Ja. Eller er det faktisk hvis du klarer å trollbinde 3 stykk på utsida? Ja, ikke sant? Det er jævlig godt resonemang. Og der tenker jeg, hvor setter vi suksessen i våre egne liv? Ja. Hva tid presterer vi? Ja. Er det når vi stille opp på skolen og selge skoleboller, eller er det når man tar krangelen hjemme med guttungen som ikke har gjort det som han skal, for eksempel. Og så allikevel klare å balansere livet. For det er jo en ting med toppidrettsutøvere, sant? De har hatt et fokus i de var 10 år. Ja. De skal vinne, sant? De skal klare det. Men det er jo ingen av dem som har måttet tatt ungene til skolen, eller tatt konfliktene hjemme, eller kanskje de ikke har familie en gang. Sant? Ja. Og da, de måler jo suksessen på den måten. Ja. Men fysørene, altså, jeg så et sånn innlegg nå på Facebook av en kollega av meg. Jeg lurer på om vi har 5 unger, og 5 av 7 dager i veka, så er jeg jo alene med deg for å få deg på skole og fritidsaktivitet og sånt. Så jeg kjenner jo mest en for tår i øynene. Jeg hadde jo aldri taklet det. Sånn? Men da er du jo en helt. Ja. Og så blir du ikke lagt merke til. Nei, så blir du ikke lagt merke til. Ja. Og det samme, jeg snakket litt om det i foredraget, for det går på det å behandle alle likt. Og da snakker jeg om at, sånn som jeg jobber i politiet, hvis vi fanger opp en rusmisbruker i rennestein på en måte, så behandler med han eller hun helt likt som direktøren på Hydro. For jeg tenkte, hvem er det som har hatt det vondt i livet, hatt det tøft og galt? Ja, det er jo rusmisbrukeren, det er ikke den som har tjent masse penger. Sånn. Så det er jo litt det samme på en måte at du må bare snu litt på det. Så, ja. Men det er altså faktisk å begynne i det små, og så ta det her steget. Jeg følger en dude som heter Gary Vaynerchuk, jeg snakker med av og til. Og han er en sånn her multi-entreprenør borte i USA. Han er liksom rockestjerna innenfor liksom det å være entreprenør. Han kanskje er den som gjorde ordet entreprenør som kult. Nå skal alle være entreprenør. Hva gjør du for noe? Nei, entreprenør. Ja, hva er det for noe? Nei, jeg har en pølsekiosk. Men så lenge du er entreprenør, så er det kult, ikke sant? Han er veldig fremoverlent med tanke på hva er det som ikke bare er kult nå, men hva er det som har sjans til å bli kult fremover? Både med tanke på sosiale medier, og ikke minst det å ha business og utvikle business, da, som er liksom hans kjerneområde. Da. Men han bruker sosiale medier for å utvikle sin egen business, og han er jævlig god på det. Han er sinnssykt god på det. Og han snakker litt om det som vi egentlig snakker om nå, nemlig å gjøre det i det små. For han sier at
Och det har jag sett i media också nu, så det blir mer fokus på det. Nämligen det som kallas för mikroinfluencer. För det har varit jävligt mer fokus på de som har 100 000 följare och 200 000 följare. Sant, och då är liksom alla på hugget där och ska sälja dem eller ge dem produkter som dessa influencerna ska snacka om. Men nu har de skiftat taktik. Och de har börjat också hänvända sig till mikroinfluencer. Som alltså hela istället för en person som får detta produkt som är 100 000, så tar de kanske 10 000 personer som når 100, som har sin kärngrupp och når ut till ett helt annat helt annan grupp av människor som ellers kanske inte vill ha nått. Men bara det tanken att börja smått, för det kan virka lite sån här självmotsägande, så jag väl att varför ska vi ge han Kai Trulsen eller sån sponsor på sånt, han har ju bara alltså x antal följare och sånt, alltså bitte liten, varför går vi heller inte till Vidar Hansen, så gör vi med han sånt. Jag tror och det är kanske lite så kändes som vi snackar om, och så börjar i det små och bli och växa och få tillit i marknaden på jag tror nog det istället för att man ska känna att man misslyckas, så man inte har sån som jag har tänkt i början, jag tänkte det att fan, hvis jag inte fyller lokalen och så är det misslyckat. Så jag tror kanske man ska i större grad applådera dem som tör och tänker smått. Jag vet inte. Jo, då kommer ju ändligen det med liten tiss. Till sin rätt, sant? Någon folk törra och ja. Vi ska snacka om kilometer timmen, det är meter per sekund. Jo, men det är ju extremt gott exempel i förhåll till för min del, om det är 50 personer som ser på eller om det är 1000, så må jeg prestere lika godt på begge deler. Og jeg husker jeg var på et sånn lite arrangement på Stord. Etter det arrangementet så bare, jeg vet ikke hvor mange oppdrag jeg har fått etterpå, for der satt jo ganske mange sånn folk i sånne posisjoner som ville boka videre. Da. Ja. Det var ikke klar over på forhånd. Nei, sant. Men der ser du hvor mye det har å si. Så jeg må liksom hele tiden prestere uansett hvor inne. Ja. Tenker jeg også er det jo at de som har lagt deg inn, de fortjener jo den samme pakken uansett om det mangler eller ikke. Så liksom, og jeg jobber jo mye i forsvaret nå, i forhold til å ha mye show rundt omkring. Ja, hvorfor det da, holdt du på å si? Hva har gjort det? Jeg har bare fått en fot innforbi. Så nå på mandag så reiser jeg til Bardufoss og skal to show for 1000 soldater der oppe. Blant annet så var jeg nettopp på Ørland, og så begynner jeg å komme meg inn der. Men da snakket jeg med en velferdsoffiser på en, jeg skal ikke si hvor det var, men da kom det en veldig kjente stand-up-komiker da, der 5 minutter før han skulle på scenen, og skulle ta det på rutinen, men det funket ikke. Jeg hadde ikke respekt for at det ville sitte 200 soldater her nå, og følge med, og liksom blitt leid inn, men det er en veldig kjente komiker da, sant, så skulle liksom ta dette her. Så jeg mener det går på respekten og profesjonaliteten og hele pakken, du må yte uansett. Selv om det, Det er vel kanskje det som viser hva som ligger i bånd, altså det med holdning og sånt da. Det er helt rett. Det tror jeg altså. Vi har jo snakket litt om det, og når vi har disse samtalene våre i forhold til den 10%-regelen, sant? For å bli 10% bedre, og jeg tror ikke vi skal ikke kjimse av den, for en ting er hva du presterer når du står der på scenen, en annen ting er hva du presterer rundt. Og jeg fikk jo den som en chili-vink, så det gjorde meg etter. I bakhovet mitt, for at jeg gikk jo så det konkurs, så det dundret etter. Og da fikk jeg beskjed om at jeg hadde, når du taper 1,5 million, så vil jo selvfølgelig en advokat begynne å kikke på det og se, ok, har Henning stått av med penger eller har han ikke? Og da, jeg husker ennå han advokaten som jeg fikk imot meg, det var den verste advokaten jeg kunne få, på grunn av han, det var typisk advokat som likte å ta folk på en måte, og han, det var derfor han hadde den jobben omtrent, for at han likte ikke folk som tok sånne sjanser, sant? Og når jeg satt oppe på det kontoret hans, og jeg svettet, for det er jo livet ditt, sant? Du kan si hva du vil, men å sitte så naken. Og når jeg da er ferdig, så
så säger han till mig att jag, det var ju lite speciellt att träffa dig igen, så här. Ja väl, säger jag. Jag hade ju aldrig sett han för. Och så berättar han att jag visste inte helt om det var dig. Men så ser jag ju att det är dig. Alltså, för mig och Kono, vi träffade dig för 5 år sedan. Och då jobbade du på danska båten. Och du hade ansvar för gästerna och underhållningen och sånt ombord. Och vi firade 50-årsdagen henne, så jag har aldrig slutat att snacka om den 50-årsdagen. För det var en så flott tur. Och när jag såg namnet ditt här idag så tänkte jag, Sören heller, är det, det kanske var han? Och så är det ju dig. Ja. Vet du vad, Henning? Jag ska ge mitt teg för att detta ska gå bra. Ja. Mm. Och det var en ting som jag hade gjort professionellt för 5 år sedan. Ja. På grund av, inte på grund av att jag skulle möta han om 5 år, för då var... då skulle han ta mig. Mm. Men rätt och slett bara från att det var det jag skulle göra. Jag skulle vara proff i det jag gjorde. Ja. Och den... det slår tillbaka. Ja, det slår tillbaka alltså. Karma, vet du. Ja, det är karma. Karma på en fin måte där. Ja. Det, för det rart var jag snackade med en som jobbar i försvaret i många år med underhållning. Mm. I många år. Det han säger då, det är att vad sker när det är färdigt i försvaret? Mm. Går du ut i ledarställningar kanske, eller går andra ställningar? Mm. Och då ska de ha arrangemang på sinne. Så han, fyren har blivit bokat av dig som har sett han där. För det vill han tillbaka. Mm. Så det är akkurat det. Det slår tillbaka en lång gång som en regel. Mm. Så det är, ja. Mm. Och jag känner en i mitt miljö. Han är väldigt på att skriva en namn. Hvis han snackar med folk på arrangemangen. Ah, ja, ja. Kanske, ja, det är hytta på fjället. Liksom det fick Och så när han träffar dig igen då. Ja, hur går det med hytta? Det är på fjället. Och, och det blir helt chockert. Så husker du Ja. Det ökar han, alltså, hans profil på lite, så han är helt bevisst på det. Mm. Ja. Men det grejen där, det har jag lastat det flera, det här alltså, stora personligheter, presidenter och sånt, de har det som en egenskap i sånt fall, som gör att han husker, för exempel, ja, nu husker jag inte namnet på det presidenten, men vi snackar säkert 100 år tillbaka i tiden, så hade USA. Ja. Och där presidenten husker navnet på gartneren och hushjälp och sånt och hilse på fornavn och sånt. Mm. Och det är klart att det gör ju något med den person. Och i den stora sammanhang, alltså i liksom nationalt, globalt, vet jag fan nej, så betyder det säkert inte så mycket, men det betyder jävligt mycket för den person där, där och då. Och så tror jag också kanske att du får ett eftermäle, sånt här, som du får betalt tillbaka i efterkant, alltså. Karma, sånt där. Lite sånt i ditt tillfälle, tänker jag. Det är sant, ja. Men det tänker jag, det är dere som hører på akkurat nå, så har jeg liksom en oppfordring. For det handler ikke om du er en president, eller om du er Vidar Hansen, eller om du er Kai Trulsen. Det handler rett og slett bare om, altså uansett hva posisjon du er, så setter faktisk folk pris på greie folk. Mm. Ja, faktisk. Det er så enkelt som det er. Men det er det snakker jeg ikke om. Hvordan vil du bli oppfattet av andre? Mm. Det er utrolig viktig. Altså, er du den person som er positiv, som lyser opp et rom, sant? Eller er du den person som kommer inn og suger energien ut av folk? For alle har jo møtt sånne personer. Ja. Det er jo tungt å være rundt sånne. Mm. Så det er godt sagt, for du må liksom tenke, ja, hvem er jeg? Og sånt. Men vet du hva? Det jeg tror det faktisk er kjern i den her lille, altså, den gruppa, som vi skal kalle det vår vest, da. Fordi at flocken. Ja, lille flock. Jo, men vet du hva? Det har jeg sett på som noe av de største utfordringene, nemlig at man blir alene. Og så er det så jævlig mye negativitet og syting og klaging og problemfokus. Og så blir det sånn at du... Oh, gud fan inte alltså tanken liksom nej bara drit bara följ strömmen inte sant väl alltså håller du käft och så utför du ingen och så blir du gott likt och så är det ingenting som alltså ja det där är det inte problem längre. Men det märker det själv det att det tror jag kanske är något som är fälles för oss tre att vi har ett väldigt sån här starkt sån kreativt gen. Alltså vi tränger skapa, vi tränger liksom uttrycka oss, kan va? Och det har jag känt på att det är vanskeligt i sådana miljöer där folk prövar liksom att pirka bort det och ställa spörsmål med och det är det stick mot det som sker. Mm. Alltså när vi mötes på café, inte sant, och pratar samman att du får när du då är färdig så har du fått energi. Ja, ja.
For det der, og det, det er så utrolig viktig, og det er kanskje noen kaller det en sånn der, og de gjør det bevisst, de kaller det en sånn der mastermind group, ikke sant vel? Mm. Og det, det tror jeg, det er avgjørende. Du spør, altså, vi kommer stadig tilbake til Instagram-posteringen din da. Nemlig, altså, hvordan skal man oppnå suksess, ikke sant vel? Jo, først og fremst, søk etter folk som tenker likt som deg, og som er støttende. Ikke sånn her, sånn typisk sånn, ja-man, og liksom, ja, you can do it, og liksom all the way, men allikevel stille de rette spørsmålene da, til deg, som gjør at du selv resonerer, og finner ut av ting. Og det tror jeg kanskje er liksom styrken i den her lille gruppa vår. Da. Jo, for det er jo litt løy, for det er jo ikke så lenge siden jeg skulle holde et foredrag på Karmøy, der jeg grua meg skikkeligt til å gå på den scenen. Det var altså, jeg gikk rundt, jeg spilte høy musikk i bilen, jeg prøvde liksom, hvor skal jeg finne den her? Ja. Og så ringer jeg til Vidar, og sier, nå har du ett minutt på deg. Nå må du bare kjøre på med hva er det som er bra med min foredrag. Ja. Så ble det stille i et minutt. Så ble det helt rolig. Og det er jo på en måte den tryggheten når du først finner noen som ønsker det samme, at du kan ringe til dem på den måten og være svak. Ja. Du får lov til å være den som ikke presterer. Mm. Der den andre da bare mate på og gir deg akkurat det du ber om. Ah, det er, vet hva. Det er akkurat det som, sånn som når du ringte til meg den gangen, så var det ikke så mange, og så følte jeg det opp med en sånn episode om framsnaking. Ja. Men det var så jävla viktigt, för då går jag i en sån här alltså hängmyr, inte sant väl, och så tänker jag, fan alltså, så är det mycket syting och klagen, problemfokus och allt det där. Och så ringer han Henning till mig och så säger han, du efter, jag husker inte helt hur Ola dig, men det var i alla fall, historien var i alla fall det att en dama hade snackat med dig och spurt om du kände mig. Og så var det at... Hvordan var det? Hun hadde sett et bilde på Instagram, der hun da lurte på om jeg kjente deg, liksom. Ja. For at hun hadde alltid tenkt, hun hadde hørt på podcastene dine, og du vet jo ikke hvem dette er, nei, sant? Nei. Hun sitter jo ute i periferien, ja. Og så kommer hun til meg og forteller om at hun synes de er så gode, og hun har alltid hatt lyst til å gå på foredrag med deg. Stemmer det, sånn var det. Ja. Og det var et genuint ønske fra hun, og hun skulle egentlig en gang også, men så hadde det blitt avlyst eller et eller annet som hadde skjedd, som gjorde at det ikke ble, og hun hadde liksom tenkt, ok, hvor kan jeg reise for å høre dette? Stemmer, ja. Og da tenker jeg, når jeg da får sånn inside info, så fortjener du å høre det. Ja, og det er så jævla viktig. Egentlig så koster det så jævla lite for deg å gjøre det, men det betydde så sinnssykt mye for meg. Og det tror jeg vi glemmer. Det er så lett å gjøre det, men så er det så jævla lett å la være. Det er jeg jo mener. Altså, du må prøve å ta, og det sa jeg jo når jeg jobber i politiet, jobber med et kollega, setter ordningen da, og det handler om å på en måte... Jeg sa til andre kollegaer for at du må følge med, og så må du se når noen gjør noe bra, og så må du ta det i det altså, og kommentere det. Ja. For det skal så lite til, akkurat sånn, da hever du, det blir så positivt på en måte å få den der gode tilbakemeldingen, for vi blir bombardert med negative ting, og det sa jeg alltid, og vi kan si det nå i forhold til ofte ledelsen i politiet da, for eksempel. Og vi snakket om det å være politimester for oss å jobbe for eksempel på ordensavdelingen hadde vært utrolig enkelt. Det hadde bare vært sånn at vi visste jo ikke hva politimesteren drev på med, sant? Dagene om forhandlinger og hva som helst, men hvis politimesteren hadde bedt oss av og til å komme opp på kontoret og sagt, du Vidar, utrolig bra jobber med den saken. Ja. Det var kjempebra, du har beslaglagt det og det og det. Altså, jeg hadde sett på den politimesteren, han får med seg det som skjer og kommenterer og kommer... Men som regel så får du, når det kommer en klage eller et eller annet negativt, da får du beskjed. Ja. Mm. Og det er så kjipt at du liksom kunne snudle på det og vært mye mer positiv og tatt tak i det. Ja. Altså når det virkelig er noe bra jobb, da, at en ser det på en måte og tar tak i det, da hever den seg selv som, på en måte, som en leder av ordet, men også den som har gjort det gode. Ja. Så det, ja. Fremsnakket, det kan liksom aldri ta slutt til. Nei, det kan ikke det. Det er genuint. Og det opplevde jeg i går når jeg snakket med hun...
søskemannen mitt, som jeg nevnte her tidligere i podcasten, når rett før jeg skal sykle, så sier hun da, altså, så, for da snakket vi om et foredrag for meg og Vidar skal på samme konferansen og holde foredrag der. Dere skal? Ja, vi skal. Hvor er det da? Det er på en sånn skolekonferanse nede i Stavanger til høsten. Oh, ja, okay. Ja, ja. Så, så er vi boket inn da. Jeg ble jo selvfølgelig boket først da. Ja, ja. Det er viktig det. Så var du så fremstått av Vidar som førte det. Ja, ja, ja. Så treget de på den bookingen da. Ja, ja. Men så kunne de ikke avlyse det heller. Ja, ja. Nei, og da sier hun, ja, og så videre, han skrøyter av deg. Han ja. Synes foredraget dine er veldig bra. Ja. Og da kjenner jeg, når jeg sitter på sykkel og skal sykle, da sier du, Vidar, noe om meg som jeg ikke kan forvente å høre, egentlig. Mm. Men så er det tilfeldigheter som gjør at jeg hører det. Ja. Og det er på en måte du fremsnakker uten egentlig at den personen skal vite det også. Mm. Og det, nei, det kan aldri slå feil altså. Men det, ja, nei, og det synes jeg er utrolig viktig og ordet fremsnakkingen jeg tenker litt sånn måten vi behandler venner og kollegaer og den type ting også, og måten vi snakker til det at det er bare det å kunne det høres kanskje litt voldsomt ut men bare si at du er utrolig viktig for meg. Og jeg sier det til en person så vil jo den personen føle seg viktig eller jeg bryr meg veldig om deg som person fordi du hjelper meg det og det og det, men bare sånne, legge på sånne ord, det å heve hverandre opp så ja, jeg er i hvert fall veldig opptatt av det med å ta vare på hverandre på en måte god måte da for jeg har jo på en måte sett det motsatte og folk som dette ut forbi og fra urtiden, vi er jo flokkmennesker på grunn av at vi skal passe på hverandre og med en gang du føler du ikke hører til flokken en helt forferdelig følelse så det å kunne se alle er viktig, føler jeg er veldig viktig da. Men du nevner jo noe som er hva ord du brukte nå at du setter pris på eller nei, du er viktig for meg sant? Det kjente jeg at det stakk skikkelig i magen hos meg når du sa det. Ja, det handler nok ikke, eller det handler nok om at vi er kanskje ikke gode nok til å bruke gode ord og si det ofte, for vi er jo menner, sant igjen? Ja, vi er jo huleboere, og det har en mann lov til å si det til en annen mann, at du er viktig for meg. Ja, jeg mener, for jeg kan jo sagt du er utrolig viktig for meg for eksempel i forhold til foredragen, og du har hjulpet meg så mye og kommet meg frem, at det er jo ikke galt å si det, nei. Tenker jeg, og jeg sa det til noen skoleungdommer også når jeg hadde foredrag, så det å si det at du er viktig eller du betyr så mye for oss i klassen for at du er så positiv bare si det til en person. Hva gjør ikke det med den personen? Du løfter den personen opp. Og vet du hva en annen ting jeg tror? Litt sånn, jeg tror nok, ja, sikkert fordi at jeg tenkte selv da, at jeg kunne tenkt meg og sagt det til noen. Jeg vet ikke om jeg har tenkt den tanken at jeg kunne, at jeg vet ikke om jeg kunne tenkt, faen altså, vent litt nå. Skal jeg stokke ordene her? Jeg har nok sikkert tenkt det at jeg skulle si til en person om at for faen du gjør en bra jobb. Men så har jeg tenkt nei, han hører det sikkert så ofte at jeg trenger ikke å si det. Nei, sant. Ja. Og det blir på en måte feil. Selvfølgelig blir det. Så det, og det er jo sånn at vi hører det for lite. Ja. Egentlig, og vi kan ikke få nok av det. Nei. Men hva skal vi da gjøre hvis jeg hiver opp denne ballen her nå, for å løse den floka? Jeg som er vant med betinget kjærlighet på en måte, der jeg må gjøre noe for å føle meg bra. Ja. Sant? Jeg er ikke god nok sånn som jeg er. Ja. Sånn som jeg da, jeg er ikke vant med å gi honnør til folk på den måten. Hvor skal jeg begynne det? Altså, hva er nøkkelen? For jeg har jo utrolig masse folk rundt meg som jeg har lyst til å si det til. Og jeg klarer jo ikke, til min egen sønn, så klarer jeg jo ikke å si, altså, jeg klarer å si at jeg er glad i han i dag. Men tidligere så måtte jeg skrive det på melding. Det er jo helt sykt. Men hva, når du ikke har det vokabularet, hva er det første skrittet du kan ta? Ja, altså, jeg tenker det at jeg må på en måte presse seg gjennom. For du ser, når du gjør det, så ser du den. Det er ikke flaut, det får en enormt positiv tilbake.
Och när jag började med att ha show som för jag hade ju aldrig stått på scenen, då sa mentorn till mig att jo, börja snacka med folk. Säger du handle, så bara snack med den som står i frysedisken vid sidan av dig. Ja, bara eller kassen, kanske bara börja bli vant med snack med folk. Övelse, rätt så rätt så övelse, det tror jag här och bara börja och bruk de orden. Men det gjorde jag, eller det var la jag på Facebook med i fart ut detta om Jesus skrev. Hvordan går det med dig? Ja. Hvordan går det med dig? Och så skriver jag, hvorfor spør du om det? Fordi jeg bryr meg om dig. Och så får jag, ok. Ja, men det är det. Men jeg prøver jo å si det til ungene mine. Och liksom, ja. Og, det er så nesten sånn søt, men jo til den du er sammen med, sant? Og sånne ting. For det skaper god relasjon med dig du er rundt. Ja. Men det där är det är kjempevanskelig, altså. Det är supervanskelig. Jag vet heller inte vad pokker ska man göra för att, men kanske jo, husker du när jag körde den demoen på det nya föredraget med, sant? Och så hade jag den här lilla sten. Gratitude rock. Alltså en liten en det kan vara egentligen vad som helst. Det kan vara bara en liten gjenstand som du kan ha i lomma, sånt va? Jeg bruker det på foredraget da. Og det du da skal gjøre med den her gjenstanden, det kan godt være en fin stein eller et eller annet som er litt sånn fint, og så skal være godt å ta på da. Det er det at du, når du, før du legger den i lomma, eller på en plass som er liksom lett tilgjengelig for deg, som du tar på ofte, sant? Du stekker ofte nevnen i lomma, sant vel? Og så, før du gjør det da, så skal du legge en følelsesmessig et følelsesmessig anker i det. For eksempel at du ser for deg noe som du setter veldig stor pris på, altså ungene dine eller forholdet eller et eller annet som betyr veldig mye for deg. Og som regel altså, så vil det da bunne ut i at du kjenner på den kjærligheten for ungene dine, sant? For eksempel da. Og hver gang, og så tenker du da, ok, legger du for eksempel den tanken i den her gjenstanden, og så legger du den i lomma. Det kule er da, at hver gang du stekker nevnet i lomma, så kjenner du på den, så kjenner du at dette er stein, så vil du med en gang, så vil det poppe opp. Ja. Akkurat det. Og det er en sånn her, jeg bruker en del sånne nynorsk uttrykk, altså attitude of gratitude, ikke sant vel? Ja. Sånn at dette her er da en gratitude rock, så hver gang du da stekker nevnet i lomma, og så kjenner du den, så vil du huske på hva den representerer. Som gjør at du får en sånn takknemlighetsfølelse, som igjen gjør at det kanskje er enklere for deg å uttrykke takknemlighet overfor den eller de personene da, som du da som det da er viktig for deg å gjøre. For det er jævlig vanskelig i hverdagen, det greiene her. Føler jeg selv, da. Og selv om jeg vet at det er masse av de tingene jeg vet det jo, men jeg merker jo selv at det er vanskelig å gjøre det, for du blir så grepet av og til av de negative situasjonene og hendelsene i hverdagen. Og så glemmer du rett og slett å gjøre det. Men vi er jo så godt vi kan, sant, selvfølgelig, og det har jo jeg gjort. Men jeg tror alle gjør det. Ja, og men det er så rart den der... hvis du ikke klarer å si det, så har jo jeg en tendens til at da må jeg gjøre noe. Så jeg var jo i samme jenta som satt i sofaen og var veldig lei seg, for hun hadde hatt en dårlig dag på jobb. Ja. Og så kom jeg inn, jeg får jo helt panikk, for hva skal jeg gjøre nå? Ja. Hun sitter i sofaen og griner, har jeg gjort noe galt, eller hva er det sant? Ja. Så hun har vel egentlig helst lyst at jeg skal sette meg ned i sofaen og bare holde rundt den. Det er det hun har behov for. Ja. I mitt hoved så tenker jeg, ok, nå må jeg gjøre noe. Så jeg går ut og begynner å bygge bod. Oh, ja, det der, ja. Og jeg står ute, jeg og sager ut forbi vinduet mens hun sitter inne og griner og kikker og lurer på, er det godt nok nå? Er vi flinke nå? Ja, ja, ja. For det er den kjærligheten jeg kan. Ja, ja. Så det er dere mannfolk som sitter der ute og hører på dette nå, så, eller og damer, hvis dere har en mann som springer ut i boden ofte, så er det bare for grunn av han er glad i dere. Ja. Men han vet ikke hvordan han skal si det. Jeg la jo det store egget her inne. Hun samvarer med noe, hadde et helsingskjøp og sykepleier på jobben sin. Og jeg var helt sliten og kom hjem og liksom fortelte henne dette her. Så, ja, det hadde sprunget i ett sett hele dag. Så klarer jeg å si,
Ja, men sitter dere ikke en del i bilen, sier jeg. Fra oppdrag til oppdrag, hjemmesykepleier. Ja, ja, ja. Så akkurat. Ja, da. Skjønte jeg det var. Det var feil. Det var feil. Det var dette ute. Ja. Nei, så det. Men det er... Jeg skal ikke hoppe helt så, i forhold til tema, men det er interessant det du sier med stein, for det, jeg bruker noe annet av og til i forhold til, jeg vet ikke om dere har hørt om Hammerkoden, det er en han heter Hammer, han har gitt ut en bok. Om, det har med strikken, da? Ja, strikken, ja. Ja, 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 ja. Jeg har kanskje nevnt det, for det er i forhold til hvis du har et problem da, sant? Ofte er du opplever et eller annet som er ganske tungt, ja, ja. Så hade han då har en strikk runt handleden och så ska du bara liksom dra den och så släppa den så att du får lite ont på en måte. Okej. Okay. Och så ska du säga si, ja, hur stort är problemet i världssammanhang, va? Okay. På större så är det ju egentligen bara fylla saker naturligtvis. Ja, ja, ja. Och så ska du otänka kunde det varit värre? Mm. Ja. Kunde detta varit det kunde varit och det kunde varit mycket värre om du tänker på allt som kunde ha skett. Och till slut så ska du tänka att är det andra i världen som vill byta plats med dig själv om du har det problem du har? Men tänker jag andra sliter med. Ja, ja. Det är en ganska fin metod bara för att komma över det problemen du har, att det faktiskt så har en enkel ganska bra. Ja. Mm. Men du måste ju lösa det problemen, men ja. Så ja. Så det syns ingen sån fin trick så. Ja. Ja. Så du sitter och drar i den här strecken hela dagen du. Tjukkere, tjukkere sted. Men jeg tenkte jeg skulle bare spørre dere, for jeg havnet i en sånn liten situasjon etter et foredrag her. Hva dere ville gjort da? Fordi når dere har sett foredraget mitt, så åpner jeg alltid foredraget mitt med en ganske sånn sterk historie. Og så får du av til mail litt på, eller meldinger at folk er fornøyde og sånn. Og så var det kom det en mail fra noen som hadde vært, eller en person som hadde vært på foredraget mitt. Ja, så jeg tenkte jeg skulle ha noen god tilbakemelding eller et eller annet. Ja. Og så sier hun, jeg hadde det så fint på konferansen, helt til du kom på. Tenkte jeg, oi, hva er dette her liksom? Ja. Jeg hadde ødelagt hele dagen, vi hadde ikke fått sove om natten, og ja, hun sleit skikkelig da. Hun trodde det skulle være gøy og alt sånt. Og det var utrolig, så jeg fikk jo bakoversveis, for å si det mildt. Ja. Men det viste seg da, for jeg åpner som sagt med en sånn sterk historie, og den handler om selvmord. Og den personen her, den hadde jo vært oppe i det ganske nylikt, et sånt, ja, med noen i nær familie. Og hun ble totalt tatt på senga, sa hun, av den, altså hun trodde det bare skulle være gøy og morsomt. Ja, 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 ja. Så hun sleit skikkelig med detta då. Mm. Så jag svarte när allt är ordnat nå på en måte. Men så tänkte jag den historien det är många som det är på något sätt en viktig del av mitt föredrag åpna med den. Så men om det är något jag kan säga i förkant eller gör ett eller annat där för jag har snackat med folk i föredragsbranschen då som säger att den bör vara med. Ja. Men den är väldigt detaljerad men ja. Så jag blev liksom så jag tänkte tänk visst det är andra som sitter går från föredraget mitt det är det värsta det ska ju ge dig en god känsla men så har jag faktiskt ödelagt dagen och folk på att så på grund av att sett mig på scenen så det syns jag var otroligt cheapt alltså så jag vet inte om dere har några förslag där i förhåll till om du kan säga något i förkant eller om vi bör tona det ner eller om det det är sån vanskligt. Du har ju sett du vet ju hur det går i Henning. Ja, ja. Du har inte sett nej, men du har fortalt historien. Ja, ja, ja. Ja. Så jag väljer väl egentligen att dela akkurat den det som du säger nu i to. För det är för det första så är hon i en situation när hon hör föredraget som är extraordinärt för hon. Sant? Hon är allerede i den känslan. Du gir henne ikke den følelsen. Hun allerede er midt opp igjen, men hun har glemt den litt ut, og når du da minner det på, så kommer det sterkt tilbake igjen. Jeg tror ikke at det er negativt. Jeg tror at vi skal kjenne på de tingene selv om det er vondt. For du ser jo det med selvmord også i dag, som de snakker om åpenhet. Vi må ikke slutte å snakke om det selv om på en måte, selv om andre har vært oppe i det. Ja, det var nok knalltøft for hun.
Men jeg tenker også at hun fikk oppleve seg selv på et nivå der hun lærte noe av det også. Selv om det var tøft der og da. Og jeg tenker i hvert fall på den måten. For jeg har selv stått på scenen der det er der jeg får beskjed i pausen, for da snakker jeg om selvmord. Når det gjelder psykisk helse, så får jeg beskjed i pausen at det, bare så du vet at det der er ei her som sitter i salen som mistet mannen for ikke så lenge siden. Ja. Så det, kanskje du skal være litt forsiktig med å... Sant? Altså tenker jeg, nei, hvorfor skal vi være forsiktige med det? Ja. Altså det er jo mye av årsaken til at folk ikke får dette ut. Det er på grunn av folk ikke tør å snakke om det. Stemmer. Ja, det er jo egentlig... At du opprettholder tabuer. Ja. Så jeg tenker at ja, hun var i en sårbar situasjon akkurat når du fortalte om det, men jeg vil aldri ta ifra deg den historien. Sant? Den må du må aldri tvile på den historien på en måte. For den er så sterk, og den sier så mye at jeg vil ikke ha forandret noe på det i det hele tatt. Og, ja, det er i hvert fall min tanke om det. Ja, jeg vet hva, det hørtes veldig fornuftig ut. For det er jo også det er kanskje det å bryte tabuet handler om, nemlig å snakke om det. Ja. For, og det med psykisk helse også, ikke sant? Det har også vært tabubelagt lenge, sant? Så ser jeg også det at noen velger å snakke åpent om det, og så kommer det av og til en eller annen jævla nisse, altså sier han, jeg må slutte med den jævla åpenheten, men det er det, jeg har klart merke til det. Ja. Og da tenker jeg, faen altså, hold kjeften din, for det er en person det. Den personen vet ikke hva han snakker om. Det så jeg tillegg til politiet også. Det er den gamle, de som på en måte etter krigen, skulle ikke snakke om. Ta det som en mann, og der var det mange som begynte å drikke, sant? Alkohol, for døy var inntrykkene. Mens nå, sånn som vet, alle jobber jo litt i samme bransje da, hvor viktig det er å snakke om ting det en har opplevd. Altså det er jo alfa og omega, får du ut. Men burde jeg, for det som skjedde, det hun skrev i den mailen, bare for å gå tilbake til det, for det gjorde inntrykk på meg, jeg skal ikke skjule av det. Og det har jeg faktisk begynt å gjøre, men jeg vet ikke om det er rett når jeg har foredrag nå, for den historien jeg har med nå, men før jeg begynner å snakke om det, så sier jeg at nå skal jeg fortelle en sterk historie, så jeg opplever politiet sånn at dere er klar over det. Men er det rett da? Informert, og da ble jeg, for hun sa hun ble tatt helt på senga av den historien, for hun var ikke forberedt. Men om det er nok til å forberede folk på at nå kommer noe. Jeg tror ikke du kan, jeg tror det er helt rett sånn som Henning sier. Jeg tror du kan ikke forberede de som har nettopp opplevd det, at det er så ferskt, at de kjenner lukten av noe som minner, og så er liksom hele dagen ødelagt. Det er ikke du som har ødelagt det. Det er den situasjonen som har ødelagt det, og den er der. Den kommer alltid til å være der, og du kommer alltid til å bli påminnt det i en eller annen sammenheng. Så det er tilfeldighet da at du, så sitter det da, hvis det da er 100 eller 500 i salen, så er det da 499 som ikke har opplevd det der, som fordi at du forteller en historie, setter ting i en kontekst som gjør at de forstår hva det går for. Du kjenner på følelsen, ikke sant vel? Du har noe å relatere det til. Det som var voldsomt spesielt, for jeg hadde foredrag i Oslo, det er jo et par år siden, da var det 1000 stykk i salen, og så begynte jeg å fortelle historien. Jeg kunne kjenne energien i rommet. Det var helt stilt. Jeg kunne høre knapp nå. Vi går i bakken. Jeg tenkte, her er det et eller annet spesielt. Jeg skjønte ikke hva det var, men det er bare noe du får en følelse for. Og så, etterpå da, så kom direktøren i firmaet og gir meg en klem opp på scenen, og så takker meg av da. Så snakker jeg med arrangøren, så sier han at direktøren har mistet begge døtrene i selvmord. Nei. Akkurat den måten du fortelte om. Vi visste at den historien kom, vi tok det opp med han, hørte at, er det greit? Og han har sagt, dette må jeg fortelle. Men alle tusen i salen visste det, for det var så dramatisk for han. Den energien, eller den jeg får frysning av. Det er et eller annet som skjer, for det, du merker det på kroppen. Ja. Det var noe helt spesielt, så du skjønte jo ettertid hva det var da. Ja. Men han satt veldig pris på det da. Ja. At jeg fortelte min, og så tror jeg også en tenker sånn som for hans del at jo, jeg jobber i politiet, men vi er følelsesmennesker med også. Ting går inn på oss. Sånn at vi gjør ikke bare en jobb, og så går vi hjem og så er vi ferdig med det. Og det vet du jo, sånn som du har vært på sikkert masse dramatisk opp i ambulansen. Jeg er ikke i hvert fall den
person som klarer å skjøtte rett av. Det er litt sånn, jeg går på min egenskap da, og det er noe jeg ja, må ta med meg. Men jeg vet ikke hvordan det er for deg, jeg. Henning, du, altså, når du har vært på ambulanseoppdrag og opplever noe grusomt, da, klarer du å skjøtte av, eller tar du det med deg? Jeg tar det med meg. Jeg klarer ikke å skjøtte av. Og vi har vel egentlig diskutert en del på jobb i forhold til, ok, hva skal vi snakke om? For noen er jo litt sånn, ja, nei, men følelser, og ja, du skal snakke om følelser nå igjen. På en måte. Men jeg kan jo ha en helt annen opplevelse av den situasjonen enn noen andre har, på en måte. Og da tenker jeg at jeg må ta ansvar for det som jeg kjenner på. Og så får du, Kai, ta ansvar for det som du kjenner på. Det er vel egentlig den viktigste oppi sånne saker, tror jeg da. Ja, jeg var på en, jeg synes det var en grusom sak da. Det var på Karmøy med en kollega. Og så, jeg var helt, jeg synes det var skikkelig ekkel, det var med unger og greier. Så sette jeg meg i bilen med den andre kollegaen min da, som, ja, det er en del år siden dette. Og så sier han, ja, hva skal vi spise i dag? Tenkte jeg, shit. Jeg var helt nede. Og så, det var helt, altså, det var knips over det. Så tenkte jeg, det må jo være fantastisk på en måte å ha det sånn, at du kan bare legge ting rett bak deg. Ja, ja, ja. Så det var bare en vekker for meg, liksom, at vi er rett og slett forskjellige, da, hvordan vi oppfatter ting. Ja, og hva plass vi er på i livet. Ja. Det er masse sikkert som spiller inn der. Da, men, jeg merker jo når jeg sitter på 113 og tar telefoner, spesielt når guttungen var liksom 15-16 år, når jeg fikk oppringer fra den aldersgruppa, at det da ligger en, sant? Da gikk det kjempestarkt inn på meg, på grunn av at da hadde jeg en relasjon til alderen, sant? Men det, nå igjen, sant, så reagerer jeg ikke hvis det er noen på 13 år, på en måte, som ringer inn. Men da gjorde jeg det. Så det blir jo hele veien en sånn, over hvor du er i livet. Er du i... Det er det, altså. Det er hvordan en oppfatter ting. Og, ja, det er mye sånn. Og det jeg omerker i forhold til sånn som jeg jobber i politiet, at du kunne vært på en grusom ulykke. Det er jo grusomt i seg selv, sånn at du ser mye synsinntrykk. Men jeg husker jeg var på et husbråk der en far, veldig godt beruset, hadde banket kone sin med sånn bordbein, knekt av bankene, skikkelig. Og mens vi er der, så kommer sønnen på 4 år ut med pyjamas og bamsen sin, og ser dette her. Det synet der, det glemmer jeg aldri. Altså. Ja. Og det er ofte sånn inntrykk, så kan være like sterke, så altså, alt er grusomt på hver sin måte, tenker jeg. Så, men det er så, for meg i hvert fall viktig å bearbeide det i inntrykken. Jeg må bare tilføye, for som foredragsholder så blir jeg jo påvirket av folk rundt, og jeg blir påvirket av den crowden som sitter og ser på. Det gjør du jo, sant? På en eller annen måte. Du utgir dagsform og alt. Men jeg skal holde et foredrag for pårørende og etterlatte til 22. juli. Og da var jeg nervøs. For hva pokker har jeg å komme med til deg, sant, som har mistet, altså som var i den tragedien? Skal jeg komme der og snakke om å se positivt på livet? Og jeg gikk på det hotellet og trippet og lurte på hvordan i helsiken, hva skal jeg snakke om, hva skal jeg gjøre? Bla, bla. Og så hoppet jeg rett tilbake. Jeg hopper ofte til mamma da. Jeg mistet jo hun i tidlig alder, holdt det på seg. Ja, det stemmer. Men jeg hopper ofte tilbake til hun, og så tenker jeg, hvis jeg hadde hatt en samtale med hun, hvordan var det liksom? Og der var det, jeg kunne ikke fordra når folk kom, når hun var syk da, at folk kom og skulle synes så forbannet synd på meg. Ja. For jeg hadde igjen en fin dag, og så kom det noen, uff, ja, du har det felt, du. Den der, at jeg ble sitt på som et offer. Og det slo meg når jeg skulle inn på scenen foran denne gjengen her. De er sikkert vant med å bli sitt på som et offer i mange, mange år. Ja. Hver gang folk treffer dem, så er det, sant? Så jeg bestemte meg for, vet du hva, dette foredraget her, de skal fakere meg ikke være offer i hvert fall. Og så gikk jeg knalltøft ut, og jeg letta mesten fra gulvet, når jeg slo hånda i bordet, og så sa jeg det at, hadde mamma sitt at jeg ikke levde livet mitt på
på grund av hur var död. Ja. Så hade du far mig kom rätt ner och slått mig i huvudet med stekpanna. Ja, ja, ja. Och jag hade inte planlagt att säga akkurat det. Nej, nej, nej. Men när jag stod där och hoppade och energin var där och jag sa det så var det pittligt stilt och så bytte alla le. Och då var det en äldre kar som kom bort och jag vet ju inte meningen till alla de som satt där. Nej. Men det var en äldre kar som kom bort och så sa han det att äntligen Henning. Så jag vill bara tacka dig för jag kände att jag var ett människa. Ja. Och den kommer du igen då in till den historien som du nämner, sant? Vi måste snacka till dig. Själv om de har upplevt det som de har upplevt, så är det faktiskt man måste inte glömma att det är livet. Ja. Mm. Ja, det är väldigt gott. Ja. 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 Jag är helt enig och det är när du står på scenen för det är en del ting som kan på något sätt påverka dig som föredragshållare och där och snackade med väldigt erfaren föredragshållare som hade stått och så var det en person på vänstra sidan för den som hade suttit och ristat på huvudet och Jesper och var hade och det var många folk i salen men det var ödelagt hela det jag för det blev satt ut så men det var så rart så måste jag fortälla då så inte så erfaren på något sätt men jag tänkte du vet ju inte kan en person ha hvorfor er den personen sånn? Det kan ha opplevd ting, og du snakker om det i dine foredrag, Henning. Du vet jo ikke hva... Altså, det kan jo være skilsmisse, eller det kan være ikke å sove den natten og trøtte. Altså, så jeg må bare ikke henge seg opp i det, for jeg må stole på seg selv at foredrag funker uansett. Men det, og det merker jeg. Jeg blir ofte brukt enten i begynnelsen av dagen, som første foredrag, eller siste. Och då enten så har det varit en avtyp att en kämpefest. Ja. Så jag första föredragshållare så för att väcka för samlingen eller att en gång så kom jag i Oslo då var det skulle jag in klockan 5 och det hade startat tidigt hade bara föredrag. Så jag in klockan 5 skulle jag ha 2 timmar. Och det sov ju nästan lite före jag kom på. Så det är och då sitter det röda ögonen om folk gäsp och sånt. Det jag kanske tänker att det är mig så att jag bara låt det gå. Jag hade en natt jag ett artig föredrag ute på flygplatsen. Eller på flygplatskrysset på hotellet där. Kommer in och det är ju inte alltid du vet hur programmet där är, sant? Men jag hade ju fått förståelsen för jag kom rätt i Oslo. Så jag blev hämtad på flygplatsen och jag skulle bara rätt på scenen, sant? Och jag såg ju för mig att detta var en gäng som då jag skulle börja den här konferensen där. Så jag kommer in och är i fokus. Okej, nu är det jag som faktiskt ska sörja för att de får en god dag och liksom att konferensen deras blir bra. Mm. Och jag såg liksom att de bäggarna var där och de hade liksom de hade inte checkat in än och allt det där. Ja, ja. Och jag går på med den energin, vet du, och kör på helt 100% och så ser jag att det är någon som sitter liksom ser lite sliten och jag tänker inte något mer över det för jag är så fokuserad på det som jag håller på med. Ja. Och så när jag är färdig då så kommer han och det var lite tufft detta sen. Och ja väl ja. Det var nog tidigt och syns det är tufft så tidigt i konferensen. Nej nej, vi har packat ut av hotellet men vi hade nattspitt klockan var 5 i natt. Och då är det så att jag då kommer in och inte vet det. Nej, det satt, men hade jag visst det så hade jag säkert inte tört. Ja. Satt? Ja. Och det Ja, det är akkurat och det sånt är det liksom och jag jobbar ju mycket där julabordsmarknaden sånt där underhållning där och jag kom in klockan 11 kvart över 11 om kvällen folk är ja på gott nåt dritnings och har ett förspel och så har det förspelet och så är det fribar och det är då sånt är det men det jag ser då att jag lär ju mycket av det själv men själv om jag prövar ja om jag nästan har kontrakten att jag må in jag kanske var senare middag under serien sånt men det är det har varit någon sån tuffa upplevelser då. Har du någon strategi eller att du har ett fokus? Ja, jag har fokus, men det som är min strategi då det är att jag vill ha hvis jeg mister et bord, hvis jeg begynner å snakke, jeg må ha folk sitter og drikker og spiser og snakker med venner, og, så jeg ber alle reise seg opp. Sånn, så først, og da har jeg det med en gang. Men da må du bare holde konsentrasjonen utover. Da. Og når jeg, sånn som når jeg var i Bergen faktisk for et tid tilbake, da var det full fest, for å si det sånn. Og de sa det, han ene tekniker, at nå har vi mistet publikum. Sånn, så nå er det ikke så mye vi kan gjøre. Nei. Men jeg måtte jo gjøre mitt, men da kortet jeg ned til 20 minutter, og så gjorde jeg enkle tingene. At jeg ikke måtte kreve så mye hjernekapasitet som vi kan gjøre på dagtid, kanskje for et edru publikum da. Ja. Så jeg har liksom lagt meg en del sånne strategier for å takle det. Men hør nå egentlig for å hanke inn den greien her, for det er jo sinnssykt artig å sitte og snakke om disse tingene her, og jeg merker at du blir så, altså,
du blir så engasjert, sant? Mm. Men hvis jeg hanker inn nå, i forhold til der vi begynte, blir du noen ganger på seg så god i anførselstegn da, at sånne ting som det aldri kommer til å påvirke deg, altså at du ikke lar det påvirke av sånt, eller kommer man alltid til å måtte ha en eller annen slags form for case og måtte takle noe på scenen, på sparket, eller er det alltid sånn at, eller sånn at når man har holdt på for eksempel i 10, 15, 20 år, så er det ingenting som setter deg ut, eller? Det går på personlighet, og der, jeg vil ikke nevne navn, men en veldig kjent stand-up-komiker som har vært i miljøet i alle år. Det var det full fest, ingen hørte dette, og så ble det spørsmål etterpå da. Ja, hvordan opplever du, eller jeg spurte den personen, hvordan opplever du det? Jeg brydde meg ikke, sier han. Fordi jeg går på, jeg har en jobb å gjøre, og jeg gjør det jeg skal ha, så får jeg betalt. Ja. Han var så erfaren at han brydde seg etter. Men jeg håper egentlig at jeg aldri kommer der, på grunn av at det skal jo på en måte være givende for min del også. Ja. Og nå, jeg synes ikke når det var på den der folk ikke følte med, folk var rett og slett dritings. Jeg har vært på mye, et annet firma der lå sjefen og sove. Det var ikke gale. Det var enkeltmannsforetaket mitt. Julabordet mitt, firma. Det var helt, og alle var dritings. Ja. Det er ikke gøy, liksom. Du kjører derfra med sånn, dette her var, det gir deg en dårlig følelse, og det har jeg ikke lyst til. Nei. Så derfor prøver jeg å komme inn tidligst mulig på julebordene, selv om det fleste er ok, men. Men for de som er unge, la oss si det sånn da, at noen har funnet sitt passion i livet, og skal liksom begynne å holde foredrag, og bli litt sånn som han, Henning og Vidar, og liksom har satt høye målene, at nå skal vi liksom gå for det, og snakke med dere, og liksom, you can do it, og sånn. Og så, etter første eller andre foredrag, så går man på en sånn her kjempesmell som det, altså for jeg tenker med meg selv, hadde jeg opplevd noe av sånt, så vet jeg faen ikke hva jeg hadde gjort, om jeg tenkte at nei, dette er nok dessverre ikke noe for meg, for at nå opplevde noe som jeg følte så jævlig ubehagelig at nei, skal det være på den måten, så kan det bare være. Er det noen råd til de som ønsker å begynne? Altså, bør du være klar over at det kan skje, at du da sikter deg inn på kanskje ting som, at du skal være litt forsiktig med å si ja til sånne her voldsomme ting, for det kan gå så jævlig galt at man opplever det at nei, faen, dette gidder jeg ikke. Oi, det var et vanskelig spørsmål. Ja. Jeg hadde jo aldri vært der jeg er i dag hvis jeg ikke hadde gått på de blemmene som jeg har gjort. Sant? Ja. Jeg husker enda når jeg skulle holde foredrag for Stavanger Ølklubb. Bare det. Da burde det ringt meg bjella, sant? Men jeg sier ja, sant? Og møter opp, og så begynner jeg å snakke, så sitter der en på første rad, så sitter han bare og kikker på meg, sikkert smaket 15 øl, sant? Og så sitter han og kikker på meg, jeg har lyst til å se deg naken. Og så ler jeg litt, sant? Og så begynner jeg fortsetter min foredraget min, og så sitter han bare og kikker på meg, og så rekker han opp hånden en gang til, og jeg sier, ja, kan du lure? Jeg har lyst til å se deg nagen. Og det sa han tre ganger, og da sa jeg bare til slutt, er det noen som har lyst til å smake på mer øl? Jeg tror jeg stod på den scenen i 5 minutter. Jo, men det er jo forferdelig når du står der oppe når det skjer, men jeg tenker sånn at ja, jeg er på en konferanse, og så ser jeg at foredraget har ikke fungert så bra som jeg ville på den konferansen. Ja. Så tenkte jeg, jeg har vært på så mange konferanser, jeg har sett både veldig gode foredrag, jeg har sett en del dårlige, for å se det rett ut. Men når jeg tenker på, ja, hva var dårlig da, så husker jeg det ikke. Jeg husker ikke hvem det var. Så om en mislykkes en gang, så har det ingenting å si. Nei. For folk, det ble bare at på konferansen, sant? Det er jo alltid nok som ikke er så bra, og det var kanskje deg den gangen. Så for å forberede, men folk henger seg ikke opp, de begynner ikke å snakke, det ødelegger ikke fremtiden. Nei. Og jeg tror det er litt viktig. Og så av og til så går det mye bedre enn en tror. Ja. Det er noe med det, og sånn, jeg kan si det veldig kjapt. Jeg var i Göteborg, hadde tre stykker på scenen, og så bommet jeg totalt på alle tre.
Alltså jag skulle läsa tankarna styrt eller och det var jag hade 20 minuter jag hade lejt mig in och så och det var liksom glansnummer mitt. Så jag, det var rätt, det var helt, det var som det blev som kött, det blev pinlig stämning så här, sånt som att det bara okej, nej, vi får gå ner då. Och så, men så gick det grejt, begynnelsen var bra och slutet funkar, men jag, du fokuserade kun på mig. Jag stack ut bakvägen och satt mig i, tog, kom inte till flygplatsen och reste hem och tog inte sån regning. Det var så flaut. Och jag husker jag sa till hur ser samma att vet du vad jag tror jag slutte. Fast för det gick så inte för mig för jag tänkte nå. Och så ringer arrangören en vecka på på då var jag på ett Stavanger och så säger han att du, jag har inte fått regning från dig liksom, kan nej, så säger jag, vet du vad, jag syns det var så flaut, säger jag, dumma mig ut och sånt. Så säger han, detta var en 2 dagars konferens då. Så han, vet du vad, ska jag säga dig något, du fick bäst karaktär 4,8 av 5 på hela, du blev kvar så bästa inlägg. Jag och det är seriöst, jag kikade till skjultkamera. Alltså, men det han sa, ja men jag bommade, det var ju så flöjt, ja men det var ju bara en liten del. Det som folk sa att han inte till, detta är trovärdigt. Han står inte bara och gör tricks på en måte. Han kan faktiskt bomma på scen föran. Det var 500 stycken. Ja. Och det bara, det gjorde så spännande på det andra tingen jag gjorde. Och jag fick väldigt sympati för det. Ja, det syns ju inte, det var rätt så lite sunt, men nu stod det då. Men så det gav mig en upplevelse att folk uppfattade på en annan måte än kanske du följer när du står där på en måte och inte på, så är det kanske mycket bättre än den tror då. Ja. Så. Men jag tänker lite sån. Jag står ju lite ut förbi och så ser docker två, så ser jag egentligen då. Nu ska jag säga sånt som jag uppfattar docker då. Så uppfattar jag att docker är lik på något sätt, men totalt forskjellig. Alltså som personer och hur man tillnärmar sig det ska vara en entertainer eller det ska vara en föredragshållare eller en professionell på scenen. Och så ser jag att dere väljer att, jag vet inte om dere väljer att göra det på hver deres måte. Men dere gör det på hver deres måte. Och så tänker jag liksom att ja, men det kan man kanske betyda att det är inte något fasitsvar på vad som är rätt och galt sånt sett när man ska utveckla sig. Att man kan göra det på din måte, man kan göra det på din måte. Och kan jag nog tror nog den typen som ska, och nu är jag tillbaka till det här med ska börja, sant, vi ska starta med, sant, väl folk frågade vad kan du göra, sant, det är att jag har nog hållit igen för att jag ska hela tiden perfektionera för jag ska liksom att det må vara 100% perfekt för jag kan göra något. Ja, jag menar, och det jag och dig har ju haft en seans och det syns jag var otroligt nyttigt och lärorikt både för bägge delar. Ja, det syns jag också. Men jag har inte sett dig på scen från folk och så, men jag har ju sett Henning många gånger. Det som gör ditt unikt, för jag menar det är 3 ting då som en, hvis jag ska lyckas som föredragshållare, så det du ska snacka om är relevant för det som ska se på. Alltså att det måste sitta inne, detta fick jag nog ut av. Och så må du på en måte vara en övervisande person när du står på scen, och skönna alltså att en folk som må lika se dig och men och så må du vara en god storyteller på något sätt, alltså god att fortälla historier. Ja. Och det är ju det, jag syns dina föredrag är väldigt goda där på det, Henning. Och för det folk sitter igen med, det är att du må ge dig en känsla, så skönna, inte bara fagligt innehåll. Så så jag, därför är det väldigt viktigt i förhåll till det med att på vilken måte formidler du på? Inte bara tänka innehåll. Stämmer. Så det är liksom hela packen där som är viktig för publikum. Alltså det är viktigt, därför syns jag det är väldigt viktigt för mig att veta vilka publikum ska jag snacka för idag. Så att jag vet vilka grupper jag går till. Och jag har ju lärt mig att det är stor skillnad på den gruppen, sant? Och så lägger det upp lite det. Så att det både blir relevant, men också att du kan ställa eller spela på den här känslan till folk då. Och jag tänker ju ett föredrag som en roman, sant? Det går och svinger, börjar kanske lite dramatiskt, och så går det och svinger upp och ner och så har det en god avslutning. Och så, ja, i alla fall så jag försöker lägga upp mina föredrag då. Ja. Men vad tänker du då, Henning? Jag har väl lärt att jag måste stola på mig själv. Jag måste stola på det som jag tror är rätt.
selv om noen sier ja, nei, du må gjerne gjøre det på den måten, ja. Så må jeg stole på det som jeg gjør, at ja. Det er godt nok. Men jeg har jo tatt et par grep som har gjort at jeg har fått det lettere. Jeg kan lettest forklare det med at hvis du kjører og skal handle på Amanda-senteret, hvis du parkerer nærmest inngangen, så er du jo mest utsatt for å få en bunk i bilen. Ja. For da har du utsatt deg for det. Parkerer du langt vekke, sant? Så vet du at okay, da er det ikke sikkert at den småbarnsmoren som kommer der med to små unger har dårlig tid. Hun parkerer ikke der borte. Hun parkerer nærmest inngangen. Sant? Ja, ja, ja. Og tingen er at da utsetter du deg ikke for at du kan få en bunk. Så jeg har jo sagt nei til alle oppdrag som omhandler alkohol, for eksempel. Ja, sant. Så jeg tar ingen julebord, og jeg gir ganske klar beskjed om, hvis de spør meg om jeg kan komme og holde et innlegg på en fredagskveld eller lørdagskveld, så sier jeg, det kan jeg ikke gjøre. For jeg holder bare på konferanser før folk begynner å drikke. Og jeg er veldig klar på det. Ja, ja. For jeg vet at alkohol ødelegger litt for min og deres opplevelse på mitt foredrag. Men så er det litt rart, for da ekskluderer jeg jo på en måte. Jeg sier jo nei til oppdrag som jeg kunne fått godt betalt for. Men det som jeg opplever, det er at folk tar meg mer seriøst på grunn av at du setter faktisk krav til hvordan kan jeg få dette til å bli best mulig. Hvis jeg skal fungere best mulig for ditt firma, så må jeg ha det sånn og sånn og sånn. Hvis ikke, så kan det hende at sjansen for at jeg får den bunken, den er større, hvis jeg ikke setter krav. Det var løy, for jeg var oppe i litt av det samme i forhold til at jeg har gjort det mye for BI-studentene. Jeg har enormt mye oppdrag der da. Og så har jeg gjort kanskje flere år på RA, og så hadde jeg et arrangement på Gardermoen i fjor, og så ville jeg ha meg igjen, og da hadde noen sett meg kanskje 3-4 ganger. Og da tenkte jeg at og det skulle betale vanlig pris da, og så tenkte jeg, vet du hva, da sliter jeg på en måte å lage så mye nytt og alt sånt, men jeg kunne jo bare gått og gjort bort og så gjort det samme og fått den betalingen jeg skal ha, og så reist. Så jeg sa det rett ut at nå tenker jeg at nå har jeg vært så mye hos dere at jeg kan ikke gjøre det igjen, for det går på egentlig hva jeg skal vise deg. Jeg skjønner hva og da, det er så rart, da bruker det en annen til å underholde det da, og så ringer han til meg, han som ble boket etterpå. Du, jeg hørte at du hadde trekt deg på grunn av det og det. Det synes jeg var helt fantastisk, sa han. Det er det ikke mange som hadde gjort. Folk hadde tatt den jobben, gjort det de skulle, men det går på min integritet. Og det, selv om han var mye mer erfaren enn meg, men det, så han, det lærte jeg mye av. Det å kunne, og det ville du kjenne på i lengden, sa han. Han kjente i hvert fall på det. Ja. Han var kjempeglad. Men han ringte meg. Han hadde ikke tenkt å ringe meg, men han bare syntes det var... Han var tydeligvis ikke vant med at det hadde skjedd i bransjen. Nei. Så mye da. For folk vil jo ha mest mulig jobber og tjene det mest mulig. Men der har vi jo den der intuisjonen som du snakker om på ditt foredrag, i den historien. Sant? Du skulle stole litt på intuisjonen din. Og det er jo akkurat det vi gjør. Ja, magefølelsen. Ja, vi stoler på magefølelsen og kjenner, vet du hva, her er det et eller annet som ikke stemmer. Her må jeg sette meg ned og tenke. Sant? Da liker jeg helst at folk skriver en mail til meg om booking. For da kan jeg sende den på en måte videre til noen andre. For eksempel til Atenas eller noe sånt, som kan booke for meg, som kan sette de kravene. For da kjenner jeg, dette oppdraget her, det har jeg egentlig ikke lyst på. Og da skal du heller ikke ta det, altså. Vet du hva, der skal du faen ikke køde meg. Jeg husker ikke hvor jeg leste det her, men kanskje mest jeg finner, jeg skal legge link inn i beskrivelsen. Ja. Men det er en klar altså kobling, altså fysisk kobling mellom hjern og magen. Sånn at du får en, det som vi kaller for en magefølelse, som er en slags intuisjon, sånn her sjette sans. Det er ikke en sjette sans. Det er noe i høyret som oppfatter at noe er ikke helt rett. Og den måten kroppen gir signal om det på er gjennom magen. Så det er faktisk det at det er magefølelse er faktisk, det kommer fra høyet og setter seg i magen, fordi at det er en sånn, det er et eller annet da connection med det. Jeg skal faen med blad fram det der, og så finner jeg, skal legge link under, kan folk se det. Det er kjempeinteressant. Jeg går veldig, jeg snakker mye om det med intuisjon, for, men
Men hvor tid kan du stole på intuisjonen? Og, ja, det er jo egen tema, men kunne sikkert snakket mye om det. Vi tar neste podcast. Ja, nesten, for hvor tid kan du stole på intuisjonen, og hvor tid kan du ikke stole? Sånn det er mye der, som for intuisjonen kan jo lure deg opp på en måte. Ja, ja, ja. Og så er det litt sånn, som du sier, Henning, med det med fulle folk og andre ting også. Så jeg har jo vært veldig skeptisk i forhold til å ta foredrag på engelsk. Men jeg vet at hvis jeg begynner med det, så ligger det et stort marked der. Så det er nok å gå ut av den komfortzonen og bare gjøre det, men du må føle at det funker på en måte. Ikke, og jeg er så enig i det du sier, at det, hvis du da tar en sånn del oppdrag der det ikke fungerer, så begynner jo etter hvert, sant, om det går en eller to ganger, men når du, så begynner folk å snakke. Til slutt, så, i hvert fall hvis det skjer mange, mange, mange ganger. Ja. Så det er... Ja, så det er liksom sånn balansegang der, hvor mye du skal, hva du skal, men jeg tror av og til så må man gå ut av komfortzonen og bare hoppe i det. Ja. Ja. Sånn som jeg sa, når jeg fikk 5 minutter for beskjed, før jeg skulle underholde 600 menn, at dette her er på engelsk. det var helt forferdelig, sant? Men, men så gikk det jo greit, for så vidt. Ja, ja. Relativt. Alt er relativt. Men egentlig skulle jeg bare gått derfra, så at dette hadde jeg ikke fått beskjed om, sant? Men jeg gjorde det, og jeg fikk mer kredd for at jeg tok det på take it on the kick, så jeg sa det på sparket. Jo, men så jeg tenkte, jeg burde jo bare rett og slett begynne å oversette og trent meg opp på engelsk, for da kan jeg kanskje 20% mer jobber. Ikke sant? Det er noe med det. Ja. Men hadde vel egentlig et mål med Vidar? Hadde vi ikke det? Høsten 2018? Vi hadde det. Skulle meg og deg... Var det høsten 2018? Ja, det var det. Da skulle meg og deg da skulle meg og deg være ferdig med foredrag på engelsk. Ja, faktisk. Ja. Det er ikke du ferdig. Jeg vet ikke. Hvor lenge er det til høsten 2018? Nei, men det er et poeng. Det er nok å ta tak i det. Og, ja, for å øke markedet da, på en måte. Ja. Så, ja. Men er det noe som... Jeg setter jo meg slags inntrykk at i en sånn her gruppe sånn her, så det er jeg som har mest å vinne, fordi at jeg liksom kommer bakifra og liksom skal prøve å bygge sten for sten. Men poenget mitt nå da, var jo det at er det det som er, eller det var et ledende spørsmål. Jeg kutter spørsmålet, så sier jeg, min oppfatning, det er det som er fordelen med en sånn her gruppe sånn som det her. Altså dynamikken, synergien, det at man utfordrer planene, det at man får ideer, spiller ut baller i lufta og ut i rommet, sant, vel, og plukker det ned og spinner videre på det. Om det ikke blir noe ut av det der og da, så har du i hvert fall fått et eller annet som legger seg bakpå og som ligger og jobber, sant, vel, i underbevisstheten. Og til slutt da, så vil du få en slags nok connection til at du får en sånn der kobling som det går nok informasjon gjennom til at du faktisk, yes, der satt han. 100% enig i det du sier. Nå drar jo du drar jo i gang, Kai, dette her podcasten, ja. Og du har masse gode innspill, og du har enormt mye kunnskap, sant? Og det jeg kan bidra med, det er jo den kunnskapen jeg har foredraget, altså alle bidrar med sitt, og nå hjelper jeg nettopp en jenta med en skoleoppgave, hun går på Steinerskolen, om det og løgn, ja. Og så sendte hun tilbake oppgaver som jeg hadde hjulpet med etter tid. Så hadde hun gjort masse intervjuer, vært rundt i hele Norge og lest seg opp. Så jeg så ut fra det hun sendte, da, så fikk jeg også en del tips av hun jenter som går på Steinerskolen. Og tenkte, oi, så alle har en historie, og alle kan bidra. Jeg sier jo at når jeg snakker med ungdommer som føler seg ikke god, når jeg snakket faktisk nettopp med meg nå etter et arrangement, han følte seg... han var ikke interessant nok. Nei. Så sier jeg, vet du hva, du kunne helt sikkert sagt noe som fikk meg til le. Ja. Du kunne helt sikkert sagt noe som hadde rørt meg nesten til tårer. Mm. Sånn at alle har noe. Ja. Det er det. Ja. Men jeg må bare få troen på seg selv. Finne det og dyrke det. Dyrke det og ha troen på seg selv. Ja. Rett og slett. Mm. Så alle er interessante. Ja. Det er det. Ja. Alle har en historie. Alle har en historie. Ja. Så selv om en er ung og gammel, og det er jo et argument i mentalismen da, det er mange som unge sier at det gamle i mentalismen som jeg driver på, men nei, det er unge, det trenger ikke prøve å se på mentalisme, for det går på erfaring og masse sånt da. Men et eksempel var jo
Ungen i den sjette sansen, filmen med Bruce Willis, jeg vet ikke om jeg husker den, jeg har sett den, men ja, du har sett den filmen. Hvor interessant var ikke den ungen, sant? Det var en liten unge. Så lenge du har noe å by på, så er det greit, tenker jeg. Sant? Så lenge du, ja, om du er litt ung, gammel eller hva som helst, så dame eller mann. Men der også, vi har jo ikke begynt med foredrag på grunn av at vi skulle jobbe med det. På en måte, vi begynte på grunn av å ha en budskap og en idealisme bak det. Det er nøkkelen. Ja. Ja. Og den, da hører vi jo tilbake til begynnelsen her igjen. Ja. Sant? At det er, du må ha passion. Ja, du må ha passion. Og så er det ikke, ja vel, og da snakker du for deg som ønsker å høre det. Ja, det er helt sant. Ja. Og det tror jeg nok er for min egen del. Altså, nå bikker jeg 50, sant vel? Og så har jeg liksom nettopp startet podcast. Och så jag får ju kommentarer liksom på det här med att ja, hur går det? Mm. Nej, jag håller nog på. Ända. Ja, men liksom jo, men jag älskar det ju. Jag syns det är helt fantastiskt. Ja. Och då måste du göra det. Då måste jag göra det. Ja, för det är ju det handlar om. Ja. Alltså måste göra det en lika. Mm. Och så måste du inte bry sig om dig som kommenterar eller försöker trycka dig ner eller jag hör ju hela vägen. Sånne ting på en måte. Og det at jeg sluttet i politiet for å drive med det, folk var jo, holdt ikke på bakken, og jeg hørte det var mye snakk der. Det har jeg hørt, og det var bare, så jeg må bare heve seg over det. Det er det. Og jeg husker den første gang jeg fikk en sånn skikkelig sånn hat-mail på natt, og etter jeg hadde hatt et show. Skikkelig sånn stygge mail jeg fikk. Så var jeg litt langt nede, så ringte jeg til en god kompis av meg, så fortalte jeg om dette. Så sier han, gratulerer, du begynner å slå igjennom. Ja. Så det der var kjempebra, sånn. Sånn skal det være, for da det viser det at du faktisk begynner å bety noe. Ja, jeg treger litt på den mailen. Men det er et jævlig godt poeng, at når du begynner å møte motstand, da begynner folk å legge merke til deg, ikke sant? Og det er da du skal tenke, yes, nå er jeg på rett kurs. Hvis du ikke får motstand, så er du ikke, det betyr jo ingenting, sant? Det er det, og du må nå stikke seg frem, og du står på scenen, og du står jo ganske naken. Du står faktisk helt alene. Alle står har, så er det, du kan ikke gjøre alle fornøyd. Nei. Og så er det noen som blir, det er den misunnelsen, noen som er veldig irritert for et eller annet, og så får du kanskje en mail da, på et eller annet sånn på nettet der, en som drikker litt og så. Men det er jo sånt, og så er det anonymt selvsagt. Det er bare hele seg jævlig bra, altså. Jeg tror vi skal begynne å runde litt av, men planer, flammerne. Hva tenker du, Henning? Hva skal du? Jeg har jo alltid nye planer. Og det er jo, den energien min, den tar jo på en måte, den tar jo overhånd. Og nå har jeg søkt på studier. Jeg har søkt på filosofi. Nei, kult. Ja. For jeg har aldri hørt om en ifra Vike der som har blitt filosof. Nei, du er jo en filosof, du har bare et papir. Ja, tingen er at jeg har jo bare gjort det bare for, ok, jeg satt deg på en nattevakt og tenkte over livet, hva skal jeg bli når jeg blir stor? Og så bare søkte jeg, så det betyr ikke at jeg trenger å si ja. Hvor gjør du det da? Nei, du gjør det på nett. Nei. Du søker jo bare på Altinn. Ja, sånn, ja. Eller ikke Altinn, men det er ikke det heter. Reiser du, eller? Hæ? Må du reise for å gjøre det? Ja, for å ta det studiet? Ja, det blir enten i Kristiansand, Trondheim eller Bergen, eller opp i Tromsø, tror jeg. Okay. Men er det der forkurset til... Nei, det er bachelor, 3 år. Det er tøft, vet du. Ja. Men altså, det er jo en ting som jeg har tenkt på, og så en annen ting er at jeg har en kamerat som reiste ned til Indonesia og begynte å samle søppel. Og nå har han lagt egne designbriller av det søppelet som han har samlet. Designbriller, så han er i Norge akkurat nå, så han kom igjen opp til Haugesund faktisk i dag. Og han har jo lyst til å ha meg med til høsten. Du, min vi prater på, vi legger en link til akkurat han. Ja, det skal vi gjøre. Vet du hva? Han kaller seg for Sporløs. Det er et fantastisk kult konsept. Han bare reiste og så bare begynte han å samle søppel. Har blitt en liten organisasjon ut av det, og det er dritkult. Så det skal jeg gjøre. Sporløs, er det du sa? Ja. Sporløs.no, ja. Nei, og så skal jeg jo selvfølgelig fortsette å jobbe da, og holde foredrag. Og så har jeg, ja, det...
det er ikke så mye annet enn det jeg skal gjøre, tror jeg. Jeg skal jo sykle til Paris, tror jeg, i sommer. Så det er jo mye, så, ja, ja, by the way. Det er jo en del sånne ting, da. Men for min del så er det viktig å beholde jobben. Ja. Mens jeg holder for det. Ja, ja. For jeg kjenner at det er tryggheten min. Ja, forankringen. Ja, forankringen. Ja. Det å komme til kollegaer og ha noen å krangle med og litt sånn, ja, det er litt herlig. Ja. Mm. Det blir litt sånn at hvis du hadde vunnet lotto, så hadde du heller ikke sluttet å jobbe. Nei, nei. Jeg tenkte på hva jeg hadde, jeg vet ikke om det var i morges når jeg stod tiste. Så det, altså det, når du er på do, så får du, da får du jo tid til å tenke. Ja. For da, det er så jævla lenge. Ja, nei, jeg vet ikke, det vet jeg. Men tankene mine går grevla fort. Ja. Og da tenkte jeg, hva er det første jeg hadde kjøpt hvis jeg hadde vunnet lotto? Oh, ja. Okay. Jo, det er en ekstra lader, sånn at jeg kan ha en lader i bilen. Tenk så luksus. Slipp å dra den laderen med seg. Eget jævla aggregat på tilhengen. Ja. Elbilaggregat. Ja, ja. Nei, det hadde jeg kjøpt hvis jeg hadde vunnet lotto. Spesielt. Ja, ja, spesielt. Du da, Vidar, hva du planer om? Nei, det går jo foredraget show fremover mot sommeren. Ja. Og så høydepunktet kanskje nå, neste, det ble jo nok sett Speak Lab. Det har, ja, det har en sånn sommerskole en uke, og da er jeg en av instruktørene der. Og det er på en måte for å jo, ja, det handler om rett og slett presentasjonsteknikk for det meste, litt medietrening, litt krisehåndtering. Ja. Så det er det som er høydepunktet på grunn av det, det er jo det å jobbe i en sånn gruppe med folk som er så interessert i å bli god, og ja, det er bare så utrolig dyktige folk i forværmet da. Så jeg er så glad for det, og den er fra, jeg tror det er fra 1. til 5. juli. Ja. Så jeg linker deg nå. Ja, det må du gjøre, for det er, og det jeg sier, og det jeg har sagt tidligere i dag også, at folk tenker så mye på innholdet, men ikke måten det blir presentert på. Ikke sant. Og det er da du faktisk kan trollbinde publikum, rett og slett måten du presenterer på. Ja. Ellers så går det går stort sett i show, prøver å utvikle showet mitt, og jeg har et mål, og det er å ha mitt eget show, offentlige show, som jeg har lyst til å ha ut en eller annen gang. Da. Så jeg jobber litt med det. Så jeg har prøvd å sette sammen et sånt teatershow. Ja, ok. Du skal gå i morgen, skal du ikke det? Jo, reise til Bardufoss. I Bardufoss i morgen, ja. Stemmer det. Ja. Og så skal jeg ha noen dager der, og så har jeg nytt. Det er jo mer, en blanding mellom foredrag og show, og så skal jeg ha et rent show til helga i Haugesund. Ja. Så går det sånn slag og slag. Ja. Sommeren. Jeg tenker for de som hører på, og som har lyst til å finne mer ut om dere som ikke kjenner dere fra før av, jeg linker hjemmesiden. Hvor er det andre plasser? Nei, det er altså, jeg har hjemmesiden min, og så bruker jeg jo altså, vanlige sosiale medier. Ja. Og det, jeg skal ikke gå inn på det, men det er noe vi kunne ha tema, for det har jeg lyst til å bli bedre på en måte. Ja, men det kan vi ta neste gang. Ja. Det er noe jeg, for det er ikke noe jeg god. Jeg liker å bruke det, for jeg får en del kontakt med de som på en måte følge med meg på forskjellige måter der, og sånt. Så, og det er jo en måte folk kan ta kontakt med meg også, hvis jeg lurer på ting. Mm. Men jeg kunne tenkt å få det mer ut. Apropos, du har jo egentlig tatt et steg videre. Altså, du er litt viderekommen når du er sosiale medier, for du har jo faktisk tatt en person som er flinkere enn deg. Stemmer det. Jeg har en jenta som hjelper meg med akkurat de sosiale tingene. Ja. Og det er Zoom, som de kaller det for. Sosiale medier. Oh, ja. Det gikk flere måneder før jeg forstod hva det ordet betydde. Okay. Faktisk, men jeg er god. Ja. Men det handler litt om det er for mye. Altså, jeg bruker så mye energi på jobb og på forberedning og på foredraget, at når jeg er ferdig med det, så har jeg ikke den given til å sette meg inn i det med sosiale medier. Jeg er ikke god på det. Og så derfor så har jeg hud da. Jeg tror det er en slags kode som må knekkes. Ja. Jeg kjenner på akkurat det samme. Ja. Jeg tror liksom at nå, dette var en jævlig god, så får du faen ikke en reaksjon. Nei, sant. Nei. Men du da, Kai, hva er planen din? Jeg skal ha, vet du hva, jeg har sagt det til dere tidligere der. Jeg skal nå, og nå er det offisielt. Jeg skal boke 5 jobber innen en uke. Så i løpet av en uke, 5 jobber. Jeg driter i om det er 10 stykker lokale, eller om det er 5 stykker lokale. Jeg skal ta det minste lokale jeg finner. Jo, men det føler jeg at det må jeg gjøre. Og så må jeg må sette en tidslimit, og jeg må få noen til å, jeg har vært på deg, og jeg har vært på deg, sånn at dere er med og pusher litt og gir meg tilbakemelding på det. Og så må jeg bare boke og ha den her greien som ligger kanskje 2-3 måneder frem i tid, som ligger der og truer. Sant? Mm. Det må jeg gjøre. For jeg merker at jeg er så
jeg er så perfektionistisk, sånn, jeg tenker at nei, jeg må søke mer, jeg må ha mer på YouTube, jeg må lese mer og ha mer utstyr. Fuck it, det er ikke det det handler om. Det er ut å gjøre. Men du har jo, det ligger jo i bånd, sant? Alt er jo veldig proft. Ja. Så når det kommer ut, så ligger det i bånd. Så slipper du... Det har jo ingenting, noe helt... Men det er jo disse problemene, for eksempel på norske talenter, da. Folk som stiller opp der, plutselig blir det kjent, og så skal folk begynne å søke, finne ut hvem det er, og, sånt, og så har det ingenting, det har ikke hjemme seg en gang. Og da dabber det fort av. Men for det, du har jo fundamentet der. Ja, så det er kanskje det jeg har gjort, ikke sant? Og du har det, og du er jo instruktør, altså du har hele pakken, så det ligger noe i bånd, du må bare få det ut. Ja, så jeg må ut og begynne å snakke med folk, og tenke micro. Et godt tips der. Ja. Jeg hadde en alenemor stod kontakt med meg. Løye. Du, hva setter du ned ved noe? Nei, hun var rett og slett litt sånn, for det, hun syntes det var for dyrt å gå på foredraget mitt. Og så var det det at hun, da måtte hun også ha barnevakt, og det var litt stress, så hun lurte på hva jeg hadde tenkt å gjøre for den målgruppen hennes. Hun tagget meg på Facebook faktisk, og skrev en sånn innlegg på rett og slett på veggen min på Facebook. Så da var ikke jeg sen om, og ja, ok, greit, nå har du invitert meg hjem til deg selv, så nå bare finner du en dato, så kommer jeg hjem til deg og holder et foredrag. Så kult. Og det var kjempe, men da blir du naken. Fy søren, altså, eller ikke sånn, ikke hjemme hos du, men nei, men når vi snakker om det å være sårbar, sant? Men kan jeg bare spørre, kommer dette, har du lagt ut på Facebook eller noe sånt om det? Om det? Ja. Nei, for det er lenge siden jeg gjorde det nå, men det var veldig suksess. Ja, bare for å skyte inn der, for du gjorde det på en måte ikke for Facebook sin del, men du gjorde det for hennes del. Ja. Og det er det stor forskjell på. Ja. Og det er det jeg synes er så bra, for det er mange, du ser jo, det er jo eget tema nesten, men du ser mange som liksom, gjør mye for fattige folk, altså alt skal filmes, og de gjør det for å få boost. Stemmer. Mens du faktisk bare reiste hjem til den, for du faktisk ville gjøre noe for den gruppen. Og det synes jeg er en stor forskjell. Ja. Så, men ja. Nei, det var ikke dumt det. Det var jo hun og fem single venninner da. Apropos naken, Nei, men jævlig kult, altså. Jævlig kult. Ja, men da har jeg har fått en par innspill der som jeg tror jeg skal følge opp, altså. Så jeg tenker jo sånn nå umiddelbart at det er nok noen som sitter og hører på nå som har lyst til å ha Kai Trulsen hjemme i stua si. Så da tenker jeg at dere bør bare så jeg tenker bare at dere bør ta kontakt. Nå kjente jeg at nå begynner jeg også. Hvis dere har lyst til det, så synes jeg bare dere skal ta kontakt med Kai, og så få det til. Jeg tar utfordringen. Ja, du tar utfordringen. Ja, du, det er nydelig, Kai. Nei, men jeg synes det her har vært jævlig bra. Jeg var spent på hvordan, altså hele settingen, for nå dette er helt nytt, sant, vel? Nå sitter vi sammen her, og jeg har sannsynligvis hatt det som et mål i en eller annen form. Jeg har ikke visst hvordan det liksom skulle liksom bli, men nå tenker jeg at faen, altså, det her var gøy. Ja, det var jo gøy da. Ja. Det var utrolig kjekt å sitte og preke sånn. Og jeg tror dette her, jeg kunne godt tenkt meg gjort det. Ofte at vi kanskje hadde en slags fast post at vi gjorde en gang i måneden, en gang annen hver måned. Fordi at jeg tror, ja, vi tjener på det. Og så tror jeg det er helt sikkert sett noen å høre på noe som kunne tenkt seg å få hørt mer av den informasjonen og den erfaringen som dere har, ikke minst. Og som kanskje er i samme posisjon som meg, som er liksom, jeg har lyst til å etablere meg, ikke sant? Og hva kan man gjøre for å komme dit som man har lyst til? Ja. Det som hadde kanskje vært interessant, og det var jo, jeg vet jo ikke helt hva folk tenker på, så har lyst til å begynne, eller drive, kanskje eventuelt kommer noen spørsmål, sant? Ja, send inn spørsmål, ja. Send inn noen spørsmål, eller et eller annet, som kunne tatt opp, da. Det er litt veldig... Jeg sitter med, for jeg får i hvert fall mye spørsmål, både, men jeg har ikke tid til å, jeg får så mye spørsmål. Så jeg har hatt en konferanse, og det har 500 stykker, og så sett det. Spesielt når jeg har fått studenter, og jeg får utrolig mye spørsmål på mail og Facebook, alt mulig. Og det er vanskelig å sitte og svare på alt, og folk vil ha bøker, og folk vil ha tips, og ja, masse rart. Så dette kan jo være en fin anledning å spørre om. Absolutt, absolutt. Ja, men det var en knallgod idé. Jeg tror vi utfordrer oss litt. Dere som sitter og hører på, utfordrer oss litt. Gi oss en case som vi må jobbe litt med. Ja.
sende inn på, skal vi finne, vi kan ja. Bruke meg da som, som en slags hub da, på akkurat det, så sende inn spørsmål på det. Skal jeg legge en link til det også da, under her? Ja. Så kan jeg bare... Vidar, da tar meg og deg og så skriver sånn anonyme spørsmål. Ja. Sånn, jeg lurer på. Nei, men jeg synes dette her var, var jævlig kjent, jeg gutta. Så jeg tror... Bra, du dro det i gang. Ja. Ja, det er kjempebra. Jeg har gledet meg skikkelig. Så dette, og det, det er jo så profft. Det er så kult. Det var utrolig. Men det, og det er jo, jo neste gang, det som jeg også kan tenke på nå da, hvis det er noen som, som har lyst til, kanskje vi kan gjøre det, ja, det var en god idé, at... vi har jo muligheten til å snakke med noen mens vi sitter her. Altså vi kan ringe til noen enten på Skype eller på telefon. Så hvis vi finner ut at en person er jævlig interessant, har et steikende godt spørsmål, så kan det godt være at vi ringer dem opp, at, vi, at de faktisk er med på podcasten. Ja, og hei kanon. Det kan vi ha. Yes, fantastisk. Ja. Ja, men, takk for laget, folkens. Takk. Så, og god tur til Bardufoss. Hils, håper jeg, heim. Jeg er nesten, det er jo 4,5 mil fra Finnsnes, der som jeg kommer ifra. Ja, så det er heimtraktene mine. Ja. Spennende, aldri vært Bardufoss. Nei, du kommer sikkert ikke til å reise tilbake så ofte, men det, det er nok fint her oppe. Så, og lykke til med filosofien. Jo, takk for det.